Ja, det var fint. Det var så vidt. Hei, folkens. Å, fint. Jeg tror jeg rekker å hente cola. Jeg sitter med julestemning og alt. Ja, det ser sånn ut. Vi har et sånt vakkert juletre fått bak her og greier. God kveld til folk som her. 35 i hvert fall, inn og slipper. Det ikke så verst på en fredag kveld. Eva Øyvind og Sindre og Rune. Ja, vi har øppet gamet til green screen. Jeg føler det syns litt bedre på deg, fordi jeg så mørk. Så jeg måtte bare sklir inn i bakgrunnen litt mer. Du litt sånn, du får litt mer glorie enn meg. Jeg guffer opp det lyset ned litt. Rumor og Alex og Malin. Litt av hodet ditt forsvinner, sier han. Det ser ikke jeg. Min skjerm gjør det ikke. Der, var det bedre. Ja, det var veldig skarp. Jeg synes nesten var bedre i sted, for da ble du litt mindre skarp i kanten. Det spiller noen stor rolle. Ja. Erik sier at en god advent, ja. Kveldens julebord ble avlyst av en viss grunn. Æsj. Det er kjipt. Oh, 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 Omicron. I love you so much. My favorite virus. Oh, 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 Omicron. Jeg er midt neste Melodi Grand Prix. Har jeg gått glipp av noe nå, eller? Nei, jeg dikte opp en Eurovision-sang om Omicron. Ok. Omicron. Det er ikke en umiddelbar vinner, tror jeg. My favorite virus. Ja. Missing you, Delta. Hmm. Ja, jeg skal spille den inn med kassegitar, så blir den hit. Gjør det, du. André sier god skisesong-åpningskveld, alle sammen. Ja, vel. Ok. Takk. Sirdal kommune, min opprinnelige hjemkommune, de har valgt å dele ut 3000 kroner til hver innbygger som strømkompensasjon. Men vi bor ikke i Sirdal kommune, så det var jo synd for oss. Nei, nå er det bare flyttet. Vi må bare skynde ikke. Ja. Jeg vet ikke om jeg gidder å flytte så snart igjen. Nå får vi bo her litt grann før vi bytter, synes jeg. Vi kjøper ikke en gammel rønne til 2 kroner på en gammel gård der, og registrerer bostedsadresse der, og så er dette bare fritidsbolig. Bare henger her litt. Ja, vi jobber ikke i regjeringen, og ikke statsråder, så det går fint. Knut Arne er veldig glad i deg. Jeg ser det. Ja, så hyggelig. Nei, ikke fått noen nye tatueringer i det siste. Det har jeg ikke hatt mulighet til å prioritere under sånn flyttekaos og hele sparekonto og alle penger forsvant på midlertidig på både bil og hus og alt som var, så det var ikke så veldig aktuelt dessverre. Hva var det siste jeg tok da? Nå har jeg helt glemt. Magen var ikke det. Er det så lenge siden? Nei, det var jo baksiden av låret. Ja, den du laget selv, ja. Ja, baksiden av låret. Ja, åh, det begynner å bli lenge siden. Jo, jeg savner det. Jeg tror jeg må slenge meg på tatueringene igjen snart. Men hvis det er noen som har tips til gode tatovører i Kristiansand-området, så tar jeg gjerne imot tips om det. Jeg har undersøkt litt, og foreløpig de jeg har funnet har ikke vært så veldig imponerende. Ikke nødvendigvis at de ikke er flinke, kanskje. Det er sikkert noen flinke, men det er noe med at det skal være litt min stil også. Det ser litt dårlig ut for det. Ja, ja. Det er ikke langt til Oslo. Nei, jeg tror kanskje jeg må inn til Oslo for å fortsette, altså. Terje er overbevist om at det kan bli en hit. Min Omicron. Mm. Hvis ingen lager en Eurovision-sang om Omicron, jeg mener navnet bare ber jo
om å bli skrevet en sang om. Gjør det egentlig det? Ja, når det begynner på O. Ok. Blix er endret navn til Blix. Mm. Irriterer meg så at det kommer litt skjevt. Jeg klarer ikke å leve med det. Nei. Der. Hjerteslag, sesong 4. Hva er det for noe? Aner ikke. Har dere adventskalendere? Nei. Du er med ikke kjøpt til hunden. Du får bare kjøpe den de hender på. Jeg har glemt! Nei! Jeg har glemt det. Jeg kjøpte det til Kyla i fjor, sånn hundekalender. Og det var hun jo så glad for, og så fantastisk å se det gleden i henne hver gang jeg dro frem den, hver dag når jeg dro frem den kalenderen. Hun, hun skjønte jo med en gang hva det var for noe som kom da. Det var helt fantastisk. Og så har vi, jeg har ikke hatt noe selv heller på en stund, jeg. Nei. Det er jo egentlig litt koselig, det er bare det jeg glemmer det. Det er ikke noe, det er ingen av oss som har adventskalender her. Ikke på noen som helst måte, det er skikkelig dårlig. Må i hvert fall kjøpe den til Kyla, altså. Det er liksom barna, de må få, føler jeg. Tenk deg for å, det er det, 3, 4, vi kjøper i morgen, så får hun 4 med en gang. Ja. I bortskjømstekker. Nei, det er fra før, ja. Det er folk som spør om virus og korona, men vi prøver ikke å snakke for mye om det i denne streamen. Det er for, det er noe du har en oppdatering du har lyst til å ta om et eller annet. Var det sånn kjapt? Om virus? Ja, om var det noe du brenner inne med å si, så nei, kan du ta det. Nei, egentlig ikke. Nei. Jeg må si, jeg merker jo stor forskjell. Jeg vet ikke om du har sagt noe om dette i podcasten din allerede. Det er mulig. Men jeg merker jo stor forskjell etter at vi flyttet ut av Oslo. Ganske fascinerende. Hvor mye mer... Altså, nå har det jo vært riktig nok vært forholdsvis rolig på virus- og outbreak-fronten og alt det der, men det er litt fascinerende likevel hvor annerledes det er å ikke bo i Oslo i forhold til det. Mm. For at når vi bodde i Oslo, så var det liksom sånn, det var jo Oslo som var på en måte episenteret i Norge. Der var det liksom da alle reglene gjaldt, og alle... Alle de verste greiene var liksom i Oslo, mens nå har vi flyttet ut av Oslo, og med en gang så merker jeg at det er mer liksom laks. Mm. Nå kan det selvfølgelig hende at det er litt fordi at vi også har vært i en sånn flytteboble, men det er sånn, jeg vet nesten ikke hvilke restriksjoner som gjelder noen gang, ja. Det er sånn, er det egentlig noe... det er helt fascinerende hvor fort jeg klarte å legge det til side. Nei, men jeg kjenner jo at det er litt deilig, at jeg ikke bor i Oslo sånn sett, fordi ja. Da kan vi... Det er liksom sånn som vi setter på restriksjonene som... innført nå, så er det sånn Oslo og de nærliggende kommunene, de har liksom fått de strengeste, og så er det alt annet som nå er oss. Vi kan liksom bare tenke på de små andre greiene som ikke er så mye. Mm. Og det er litt sånn ny følelse. Jeg må si det er litt deilig. Det fortjente vi på en måte. Ja. Etter å ha styret med de verste restriksjonene i hele landet de siste 2 årene, liksom. Ja, men så ja. Greetings from Ireland. Det er ganske fint. Ireland. That is awesome. Greetings. Welcome. This is Norwegian, so I'm sorry you probably won't be able to understand most of it, but welcome anyway. Anne-Marthe sier kjøpe flakskalender til hverandre. Til hverandre? Er det noe vitsig? Det kan vi bare kjøpe. Nei, to og så ta en hver. Det er viktig å kjøpe til hverandre. Ok. Sånn at du kan bli ekstra sur hvis jeg vinner, og omvendt. For det var liksom jeg som... Det spiller jo ingen rolle. Nei. Jeg tenkte på en ting. Apropos sånn lotteri. For vi pleier jo å putte på den pantelotteri-greia. Mm. Hvis vi hadde gått du eller jeg, eller oss, hadde gått i pantelotteri-greia, trykket på pantelotteri, vunnet 2 millioner. Hva hadde du gjort med de, ikke gjort med de pengene, men hva hadde du, hvordan hadde vi fordelt de pengene? Hadde du tenkt at de pengene, de tar jeg da? Nei. Eller hadde du gitt 1 million til meg, og så hadde du tatt 1 million?
Eller hadde vært sånn, ja, tross alt jeg som har betalt for flestparten av de colaflaskene, så 80% er vel til meg, så kan du få 20%. Eller, hva hadde du gjort? Jeg tror jeg vet aldri hva som er fornuftig rent økonomisk. Jeg tenker umiddelbart det ville vært deilig å bare putte alt rett inn i lånet. Nei, nå tenker jeg ikke på hva du lurt med pengene. Nei. Fordi at vi har jo strengt at ikke sånn helt følges økonomi, selv om vi bor sammen. Det er jo på en måte... Ja, det er det jeg tenker, at hadde en og vunnet mye penger, så tenker jeg det måtte gå til felles gode, ja, sånn, og da ville det blitt lån, for eksempel. Men du hadde brukt alle, altså du hadde tatt alle 2 millioner og puttet rett inn i lånet? Jeg vet ikke om jeg hadde lyst til å gjøre det. Alltid usikker på hva som er fornuftig, for det er jo noe greie med at ikke sant, du får rente, nei, skattefordrag på renter på boliglån og sånn, jeg vet ikke hvordan det regnes ut med hva som er fornuftig å gjøre, om det er fornuftig å ha et visst lån, og så heller ha pengene. Men ok, la oss si at det var ikke et option, det der, liksom, for da tar du et valg for meg også. Ja. Så er det det du hadde gjort? Du hadde bare sagt, nei, disse pengene bestemmer jeg over. Jeg putter dem inn i lånskontoen vår. Jeg hadde jo spurt deg hva du mente, men jeg hadde bare antatt at du synes det var fornuftig. Ja. For jeg i øyeblikket så tenkte jeg sånn, hvis det var jeg som gikk på butikken og panta flasker, jeg hadde vunnet 1 million, så hadde jeg tenkt, score! 1 million til meg, 1 million til deg. Ching, ching. Hadde jeg tenkt da. Så kan du liksom velge hva du vil gjøre med din million. Jeg kan velge hva. Men det er jo definisjonsspørsmål. Jeg tenker at vi hadde kanskje beholdt en eller annen 100 000 kvar eller et eller annet til liksom lommepenger til sånn gøy. Tatueringer. Ja. Mm. Og så putte resten inn i et eller annet fornuftig, enten det var lån eller... Ja, ok. Jeg tror vi tenker ganske likt, men jeg tenkte sånn... Jeg betalte denne billån i hvert fall. Det er i hvert fall lurt å betale ned. Ja. Det får du vel ingen for skattefordeler på. Skattefordeler på å ha billån, ja. Nei, men jeg hadde tenkt 50-50. Det hadde jeg jo. Hvis jeg hadde vunnet 10 000 kroner, så hadde jeg nok i større grad tenkt at det var mine. Oi! Ja, det vet jeg ikke hvorfor, men jeg bare føler som at det er sånn, ja. Nei, kanskje ikke pantlotteri, for det er på en måte begge sine flasker. Men sånn, hvis jeg hadde gått og kjøpt et flakslodd, som var bare sånn helt, altså vunnet 10 000. Ja, ok. Ja, for det er så videre. Så hadde du tenkt at det var liksom mine penger? Jeg tror det. Men jeg hadde vært helt villig til å dele dem, hvis du synes det var urettferdig. Jeg bare tenkte sånn, min... Jeg hadde jo følt at jeg var litt urettferdig, hvis du var sånn, hei, jeg kom hjem med et flakslodd, jeg har med 10 000 spenn på. Jeg tror ikke jeg hadde synes det, hvis du hadde vunnet 10 000, så hadde jeg tenkt sånn, ja, du vant 10 000. Kult. Det var dine penger. Men hadde du vunnet 100 000 men, eller mer, så føler jeg det litt sånn, nei, da må vi begynne å bruke litt noe fornuftig. Felles kostnader. Ja. Men tror du hadde tenkt sånn, hvis du på en måte var i min situasjon, jeg har ikke noe jobb, jeg har jo ikke noe inntekt utenom det jeg får av NAV, så hadde det vært litt, det hadde vært litt sårt. Og du bare sånn, 10 000 kroner, det er ikke så farlig, beholder det selv, jeg. Jo, men altså, så gjør jeg. Nei, jeg mener ikke å være dum nå. Jeg bare synes det var litt interessant tanke. Jeg satt og tenkte på det da vi kjørte til butikken i går, når vi hadde med oss alt panten, som er sånn, tenk om vi faktisk hadde vunnet 2 millioner nå. Hva gjør jeg? Altså, det er sånn, jeg vet ikke, jeg har aldri vunnet penger før, så jeg liksom vet ikke helt, hva gjør man da, på en måte? Aldri stått i en situasjon før. I dag gikk jeg jo, jeg hadde ei flaske i bilen, og så bare for moros skyld, vi skulle inn på butikken, så bare tok jeg med den flasken, og så pantet jeg den ene flasken. Ja. Og det hadde vært så gøy å vunne på den. Det er gøy å vinne på ei flaske enn når du kommer med en sekk med flaske. Men beklager, ingen gevinst denne gangen. Nei, jeg vet ikke. Jeg er jo ikke så veldig gnien på penger, føler jeg. Hvis jeg hadde vunnet 5 000, og jeg hadde merket at du ikke var fornøyd med at jeg ikke delte de, så hadde jeg jo delt de. Ja. Nei, men for du er jo ikke gnien på penger, det er jo ikke det jeg mener i deltatt, så... Jeg skjønner jo det. Det er bare å si hva jeg hadde følt sånn instinktivt. Jeg hadde følt at små beløp er litt mer sånn, ja, det var jeg som vant. Ja. Hva er på en måte grensa? Når bikker du over til å være et stort nok beløp til at du føler at vi må dele på det? Jeg er usikker. Jeg kunne delt uansett størrelsen på beløpet, men tanken min er jo at når det er så stort at det månner litt i forhold til de faste kostnaderne vi har, liksom. Ja.
At det er der jeg føler mer, at da bytter vi det inn der, og så kommer det begge til gode. Skjønner. Mikaela sier, jeg har kun hørt på podcasten deres, men så jeg endelig se dere live. Elsker virkelig grusomt. Det er hyggelig. Ja, vi streamer jo dette på virkelig grusomt, sier jeg. Ja. Egentlig ingenting med virkelig grusomt å gjøre, anten at det er jo meg og deg som er virkelig grusomt. Vi er jo virkelig grusomme. Så vi kan snakke om virkelig grusomt, hvis dere har noen tanker eller spørsmål om det. Absolutt, ja, for aldri. Rumor sier noen som har kjørt Spotify Wrapped for 2021. Interessant å høre hva dere har hørt på mest i år. Yep. Jeg kikket kjapt på min, og den er altså så rar. Fordi jeg har hørt så lite på musikk i år, for jeg var egentlig de to siste årene. Så går det noen år tilbake, så begynte så var det relevant med Spotify. Ja. For da hørte jeg på Spotify hele tiden jeg satt og jobbet sånn. Ja. De siste par, tre årene så har jeg hørt så lite musikk, og stort sett bare hørt podcast, og det hører jeg ikke i Spotify. Så jeg fikk jo ikke opp noen statistikk på podcast i det hele tatt, heldigvis, for i fjor fikk jeg jo podcaststatistikk i Spotify. Ja. Og den viste jo bare dialogisk eller noe sånt. Ja. Ikke fordi jeg hørte på dialogisk, men fordi jeg av og til hørte på dialogisk for å sjekke ja, eller lagde av en sånn snapper der jeg liksom fant en sekvens og så filmet jeg mens jeg hørte på den snappen og, nei, på den sekvensen i dialogisk og så delte jeg det som reklame liksom sånn, hei, ny episode. Så det var ingenting podcast, men på musikken så fikk jeg jo det, vet du ikke om jeg mest den artisten jeg har hørt mest på ifølge Spotify. Nei. Sigvart Dagsland. Og jeg kan egentlig ikke huske at jeg har hørt på han. Jeg husker jeg hørte bittegrann på han i vår eller noe sånt. Helt absurd, for sånn jeg har hørt på alt mulig annet. Jeg har ikke hørt på han på mange måneder, og jeg hørte bare litt på han, men allikevel så har jeg ikke glemt Spotify på, mens jeg var bortreist eller et eller annet, og den har stått på repeat eller noe. Det er bare det er helt merkelig. Ja, det er veldig rart. Altså, så Car Park North kom ikke på topp 5 en gang, og det føler jeg jo hørt på 24-7. Nei, jeg har ikke sjekket denne Spotify-greia, for jeg hører så lite på musikk. Jeg hører jo konstant på podcast hvis jeg hører på noe. Mm. Og da bruker jeg ikke Spotify. Så den er egentlig ganske uinteressant for meg. Eivind sier at pop-punk, metalcore, norsk pop og punk-rock var mine topp 5 sjangere på Spotify Wrapped. Jeg mener toppsjanger, for jeg tok screenshot bare for å ha de lett tilgjengelig. Det var og igjen, det er jo du som har fucket opp lista mi. Min toppsjanger var Eurovision, og det er ikke fordi jeg har hørt på, det er fordi hun bruker Apple TV-en og hører på min konto av det på Spotify. Og det er det. Ikke mye heller. Nei, det var om vi hadde fest en gang, eller hadde noen venner på besøk, og så satte vi på Eurovision ja, i bakgrunnen. Ja, det har kanskje vært en gang, tror jeg. Ja, noe sånt. Det er, og det er nok. Ja. Nummer to var Norwegian Pop. Nummer tre var Dutch Rock. What? Det må være for jeg har hørt på Case Dutch. Choice. Ja. Og jeg har ikke hørt mye på Case Choice heller i år. Jeg har hørt mye på det før i tiden, men i år så har jeg hørt ettergrann på Case Choice, og så er plutselig det nummer tre. Nummer fire er Industrial. Det er fordi jeg har hørt på Nine Inch Nails, regner jeg med. Er det Industrial? Mm. Jeg er så dårlig på sånne sjanger, så jeg kan aldri plassere hva som er hva i diverse sjangerer. Jeg synes det er så vanskelig. Og nummer fem var New Wave. Aha. Det sier meg ingenting. Hva er det for noe, for eksempel? New Wave? Ja. Det er vel litt sånn New Order, ikke det? Mulig at Nick Kershaw, gammel Nick Kershaw, om det faller i noen New Wave. Tears for Fears, kan det havne i New Wave? Jeg assosierer det med litt sånn sent 80-tals, eller 80-tall, midt 80-tals engelske pop-band. Shit, jeg er langt ut, ass. Jeg kan ingenting om det. Med litt sånn sunt Depeche Mode og sånne ting. Men det har jeg aldri gjort. Men ja. Your top artist was Sigvart Dagsland. You were in the top 1% of their listeners this year. Men den sangen jeg har hørt mest på, det var Breakdown av Dirty Loops. Ja. Så Last Night of an Empire med Imogen Heap som nummer ja. To. Ja. How Would You Feel av Kretsip. Kretsip. Mm. Som er jo veldig rart, for den sangen oppdager jeg ikke før i oktober i år, tror jeg. Og jeg har jo ikke hørt den super mange ganger. Jeg har hørt den 28 ganger, kanskje. Ja. 10-15 kanskje, men likevel. Og så er det sikkert Spandau Ballet som kommer som New Wave.
For jeg har hørt på Through the Barricades et par ganger, bare for å mimre litt tilbake til min barndom. Og så er Maria Mena med Not Okay på femteplass. Veldig sært. Tydelig at jeg hører for lite på musikk. Det er ikke representativt. Nei. Men Erik juksa, han sier at Tomprat ble den mest hørte podcasten min på Spotify. Men må erkjenne at jeg bruker 3-4 ulike podcast-apper der. Tomprat er nummer 1, det er koselig da. Og Øyvind sier virkelig grusomt ble hans topp-podcast i 2021. Det er veldig kult. Jeg fikk jo noen sånne, altså du, både du og jeg har fått noen DMs fra lyttere i dag, eller i går, eller hva det var, fra Spotify og sagt, som viser at de har hørt på podcasten vår. Det er hyggelig. Mhm. Det er ikke 1 million det høyeste man kan vinne på pantlotteriet. Jeg tror det er ikke 2 millioner. Jeg er ganske sikker på at det er 2. Røytsa sier det er en seig liv av myte at det er bra skattemessig å ha boliglån. Så jeg regner ut at det boliglån jeg hadde før, det ga meg en 1000 lapp i måneden eller sånn i renteskattefordel. Mm. Jeg vet ingenting om det greiene. Det er jo et komplisert regnestykke, hvordan pengene bør forvaltes. Erik hadde brukt 80% på lån, satt av 10% i fond og 10% til moro. Ja. Øyvind hadde investert kanskje 100K pluss i krypto, tror jeg. Mm. Rumor sier for at med dere at Lars Akerhaug har gått av som redaktør i Reset og kommet med noen saftige innrømmelser rundt metodikken deres. Ja, det minner meg litt om det jeg sa om Sam Harris her forleden dag i en livestream. Jeg føler det litt samme greier. Folk som har blitt kritisert i årevis av liksom venstre side og vært hei, dette her er faktisk ikke greit. Altså bare aksepterer de det ikke, men så på et eller annet tidspunkt så kommer de ut og skal innrømme at ok, det var jo faktisk ikke greit. Så kanskje de ikke er venstresiden som er så gale likevel. Kanskje det er bare de som er jævlig trege til å skjønne hva som er greit og ikke. Men det var jo selvfølgelig bra at han gjør det. Men jeg regner med at det er noen som tar det over. Men jeg føler det er få som... ikke mange jeg har sett som er klart å gi han kredd for det sånn, uten å måtte komme med en sånn blir det spark samtidig, som at det var faen meg på tid, liksom at du skjønte dette. Ja. Og det er jo sånn velforkjent. Mm. Sindre sier, hva kan motivet til spetalen ha vært da han starter Reset i sin tid? Er det penger i polarisering? Jeg vil vel tro, uten at jeg kjenner noen ting, hverken til hvordan han tenker eller noen ting, så er det vel bare det at jeg vil tro det er for mange, spesielt på høyre siden, så er det jo vært en slags idé da, om at mainstream media ikke tør å fortelle hele sannheten, og så er det vel bare noen som føler at vi trenger alternative medier som kan, så jeg vil tro det på en måte var gode intensjoner i dem, sånn at han kanskje følte ærlig talt at vi trengte nettaviser som hadde en litt annen vinkling enn det kanskje mainstream-media er. Så er vel Reset blitt mye verre enn tror jeg de fleste kunne forutsett. Så er det jo litt rart at ikke disse folkene trekker seg ut av det, når de ser hvor gale det er blitt. Erik sier, jeg hører mest på blandede spilllister på Spotify, så rangeringen av artister og låter blir ikke helt sannferdig, men Crowded House på topp er jeg enig i. Jeg hører veldig mye på liste, og da blir det mye artister. Det er derfor jeg ofte får rare ting på listene mine, for det er sånn, dette er jo, jeg vet ikke om den artisten er i gang, men så viser jeg at det er bare en eller annen artist på en eller annen playlist som jeg har hørt mye på, uten at jeg egentlig visste hvem det var i gang. Anne-Marthe spør, hva er deres favorittpodcast innen krim? Jeg hører ikke på noen krimpodcaster. Ingen? Nei. Nei. Altså, jeg har hørt noen av denne serien opp gjennom tiden.
Ja, men du har ingen, liksom? Nei. Nei. Jeg hører på veldig få podcaster for tiden. Jeg hører jo ganske mye på podcast, og en del på liksom krimpodcaster. Men veldig mye av det jeg hører på er jo på engelsk da. Det er jo ikke alle som synes det er like gøy. Men hvis jeg skal si en norsk, så synes jeg jo, det er jo kanskje litt sånn teit. Men jeg synes jo faktisk VG's krimpodden er veldig bra. Jeg synes de er kjempeflinke. Så den er sånn, det hører jeg på hver uke når det kommer en ny episode, jeg tror det er på torsdager, så er jeg veldig sånn, hva snakker de om? De er veldig flinke journalister, og de snakker om ting på en veldig god måte, det synes jeg er litt spennende. Ellers så er det jo, men det er noen andre norske jeg hører på. Nei, jeg tror faktisk ikke det, så. Ellers er det liksom engelske, og da har jeg... Hvis det er snakk om litt sånn true crime, altså sånn fortelle om ting, så liker jeg jo veldig godt, det har jeg nevnt før også. Minds of Madness er ganske bra, og så har jeg en som heter Going West, som er også en mann og en dame som snakker om saker, ofte litt sånn true crime-aktig, som er ganske bra. Eller hvis du liker å ha litt sånn, jeg synes jo det er digg å høre på en podcast iblant som er litt sånn, hvor noen leser opp en historie, men da er ikke jeg så glad i det, er sånn, jeg prøvde å høre en del sånn horror-podcast som er sånn, de leser opp en holdt jeg på å si, en spøkelseshistorie, men det blir litt uinteressant når det ikke er ekte, når det er litt sånn overnaturlig og sånn, så blir det på en måte ikke bra nok for meg. Men da skal jeg igjen nevne den som jeg nevnte sist, som heter Let's Not Meet, som er ekte historier og opplevelser som folk skriver inn og forteller om ting de har opplevd som har vært skumle eller skremmende ting, som da ikke er overnaturlige ting. Den synes jeg også er litt spennende. Kinky Koala sier jeg hører visst variert nok til at jeg hører spilllister til en venninne 2-3 ganger gjorde at K-pop ble toppsjangeren min. Eivind sier at man sier den nyeste låta til Staceman var faktisk ganske fin låt. Jul uten pappa heter den. Tror ikke jeg har hørt altså. Erik sier min mest spilte låt hadde jeg hørt bare 5 ganger. Det sier jo litt om mine vaner. Abba er kommet med julelåt. Jeg har ikke hørt noe av det nye til Abba altså. Ingenting av det. Rip Apetor, Norges kanskje første store YouTuber. Jeg hadde jo aldri hørt om han en gang. Det var helt ukjent navn for meg. Nei, ikke heller. Men jeg, selv om jeg er på YouTube, så kjenner jeg, følger jo ikke med på norske YouTuber i det hele tatt. Jeg aner ikke hvem noen norske YouTuber er. Liksom. Nei, ikke heller. Det var helt ukjent for meg. Så teit er jeg. Rødsas vil ha en recap av min Sam Harris-kritikk. Er det noe nytt? Nei, det var bare det jeg rantet om i en eller annen... Det var vel i en livestream, var det ikke det? Eller var det i podcast? Eller var det begge deler? Og inspirerte den guru, Decoding the Gurus-podcasten. Ja. Der de trakk frem eksempel på eksempel med folk som Sam Harris tidligere har assosiert seg med, og liksom... Ja. Alt fra Weinsteins til Majid Nawaz til, ja, jeg skal ikke navne dem på alle lenger, men flere som senere har kommet ut av nå når pandemien spesielt det viser seg å være ekstreme konspirasjonsteorier, teoretikere, som sprer utrolig mye uvitenskapelig informasjon og ren antivaksinegreier og alt mulig. Sånn. Så ble han jo konfrontert med det i et sånt intervju eller en debatt i Decoding the Gurus-podcasten, om kanskje, for de snakket jo om dette med å ha sånne tribes, der de som tilhører en gruppe eller en klan, liksom. Han er jo så imot identitetspolitikk og venstresid, og så utfordrer vi leieren på at egentlig så tilhører han vel en slags tribe han er. For det er jo bare mange da som han assosierer seg med, og når de gjør idiotiske ting senere, så er han ikke egentlig tatt avstand for det. Ja. Men han har jo gjort det med Weinstein selvvis, men ikke nødvendigvis alle andre han burde gjort det med. Så da er jo Sam Harris som forsvarte seg hele tiden.
Men han tok aldri det overordnet poenget som var at kanskje du burde ha skjønt at når venstresiden i 2-3 år har kritisert disse folkene for å komme med påstander som ikke egentlig er spesielt evidensbaserte eller egentlig vittne om så veldig god kritisk tenking, at det er ikke fordi at den woke venstresiden ikke tåler at noen forteller sannheten, eller, men at fordi de faktisk så ganske tidlig at dette er folk som ikke er spesielt opptatt av sannhet, de er mer opptatt av å være kontrære og promotere seg selv. Og det poenget tok han aldri. Mm. Jeg skulle ønske han kunne innsett at ok, kanskje han burde være litt mindre sånn anti-venstreside og anti-woke folk, og heller innse at kanskje de folkene har hatt rett ganske lenge, og det begynner å vise seg nå når du ser hva koko de her folkene er blitt etter hvert. Og det er jo samme som jeg også skrev om i bloggen min om Weinstein, så mange av disse intellectual dark web som etter hvert det viser seg og egentlig ikke være vitenskapelig i det hele tatt, selv om de alltid fremmer seg som liksom logikkens vokter og logikkens fanebærer, og så ender de bare opp med å være totalt koko når de blir utfordret litt. Det var litt som han ene av programlederen i Decoding the Guru som skrev en tweet nylig, der han retweetet Jordan Peterson, som selvfølgelig nå lenket til en studie som antyder et eller annet negativt om vaksinene. Så skrev han programlederen at problemet her er at det er helt totalt irresistible, altså det er helt uimotståelig for folk som Jordan Peterson og ikke promotere antivaksine-ting, fordi det per definisjon er kontrært. Det er liksom imot den offisielle sannheten. Og da klarer ikke de folkene å la være å innta den holdningen, for det alt det de gjør handler jo bare om å være kontrære. Det handler ikke egentlig om å spre den beste kunnskap, eller spre vitenskap, eller kritisk tenking. Så når du ser både Majid Nawaz og Weinstein og kanskje Peterson er inne og lukter litt på det og sånn. Disse folkene som tidligere skulle være rasjonalitetens voktere, som nå liksom bare går totalt antivitenskap. Så er det bare fordi at det er en sånn fristelse de klarer ikke å motstå, for de må liksom bare være kontrære, selv om det er feil. Mm. Og det er jo litt det. Sam Harris er jo den beste av de, sånn sett. Han er jo den som er mest fornuftig av de, og i alle fall har tatt avstand fra noen av de, men jeg bare ønsker det, det skjønte overordnet poenget, at kanskje ikke alle som har kritisert disse folkene de siste årene har vært helt på jordet. Kanskje de burde innsett at de har hatt et poeng. Så det var vel min korte oppsummering. Ja. Hva tenker dere om siste nytt angående Lørenskog-saken, apropos krimpodder? Jeg har ikke fulgt så mye med på det. Skulle du si, det er kanskje ikke du helt oppdatert? Jeg ser at det har skjedd noe greit. Han har stått frem, han har fyret med en falsk ID som fikk ut. Ja, men jeg har ikke fulgt det. Ja. Nei, men det er egentlig det som på en måte er det nyeste sånn sett, er at han, fyren fra Mandal, har stått frem og hjulpet politiet, og stått frem offentlig med at han som fikk sin identitetsstjålet, eller passet sitt kopiert og identitetsstjålet, så den er blitt brukt på diverse steder på nettet. Interweben. Ja, men det er jo, og det er jo for så vidt bra, det kommer jo stadig opp litt sånn små hint og ting som kanskje tilsier at jobben blir lettere for politiet, og at de kanskje kommer noen vei, og det er selvfølgelig det vi håper på, selvfølgelig vil vi jo at de skal klare å løse den saken her, så det er jo kjempebra og spennende. Men det i seg selv er jo ikke, det har ikke skjedd noe sånn sett veldig spennende i den saken. Det ligger fortsatt på en måte veldig mye ukjent, og det er jo veldig mye som politiet ikke slipper ut i offentligheten og sånt. Så, men det er jo selvfølgelig interessant å følge med. Vi har faktisk et slags tema i dag. Ja, det, jeg kan ta de siste kommentarene her litt nedover, men vi skal egentlig snakke om et tema. Komme til deg i blikk. Kinky sier siden Gunnar snakker om isbading og sånn litt i samme gate. Hva vet vi egentlig om helsefordeler med badstue? Ser det ofte bli hevdet at det skal styrke immunforsvaret på et eller annet vis? Det må jo være det reneste bullshit. Ja, jeg tenker jo det er akkurat det samme. At det basically... Det er noen som liker å tro det, ja. Jeg tror ikke det finner noe med forhold om at ikke jeg sjekket forskningen, men det ville overraske meg veldig om det fantes noe god forskning som faktisk viste at det hadde noen effekt som annet enn de uspesifikke effektene.
Har dere smakt Mjøsen kaffe? Er litt ny i god kaffeverdenen, men deres Peru er hakkevassere enn Evergood-påsen, for å si det pent. Ja, det skal jo ingenting til for å være bedre enn Evergood-påsen. Det er jo ikke kaffe. Det er jo, det er som å kalle McDonald's mat, liksom. Ikke klart McDonald's. Hvis du går til en kokk og sier at McDonald's-mat er digg, så blir du jo sett litt skrått på. Det blir som å si at Evergood-kaffe er digg til en barista. Det blir litt sånn, ok. Men Mjøsen kaffe? Nei, det er jeg ikke kjent med. Vet ikke hvor de selger det, eller hva, hvor den, det er fra. Jeg er ikke kjent med. Men det er sikkert mye bedre enn Evergood, det tviler jeg ikke på. Hjert om deg heller. Rumor sier, jeg må gi deg honnør, Gunnar, for at du tipset om Decoding the Gurus. Deilig å bare høre noen i saklig kritikk av disse logikk-sjarlatanene for en gangs skyld. Ja, det er fint. Ja, det er jo Dag som skal æren da, det var han som tipset meg. Mm. Dag Sørås. Men jeg så en av de retweetet eller kommenterte på en tweet noen kom med, som vel også var fra det der Spotify-listene der, på en del til fjorårets. Og det var liksom, var det Brett eller Eric Weinstein, en av de der som hadde vært på toppen, som han hørte mest på. Mm. Og i året så var det liksom Decoding the Gurus, og så var ikke lenger Weinstein på lister i det hele tatt, for han hadde innsett nå at det var bare bullshit. Ute i verden, sier ifølge Joe Rogan, hjelper det mot det meste, ja. Ja, neste episode for Decoding the Gurus, eller i hvert fall en nært forestående episode, skal jo være Joe Rogan. De tenker for seg, og det blir jo... Den kommer til å få mye lytter internasjonalt, altså. Den kommer til å... Jeg tror det. ...få mye oppmerksomhet. Håper de har en god jobb der. Men han hadde jo mye å ta av. Ja, Joe Rogan er jo en av de, folkene som har gått i for å egentlig være... Altså, han har jo hatt sine svin på skogen med å tvile på månelandinger og... Litt sånn 9-11-konspirasjoner og sånn, men han er jo ofte vært sånn ganske vitenskapelig av seg. Men nå har jo han også begynt å, med sånne antivaksine-greiene. Og... Så det er deprimerende. Men det er jo, som de sier, de klarer ikke å motstå det. Så lenge det er kontrært, så må de liksom bare. Øyvind sier, hva tenker dere om nåtidens satire? Synes dere også at folk krenkes for lett i dag? Skal det ikke være lov å tulle lenger? Erik sier, jeg tror ideen om at komikere ikke får lov til å tulle lenger er sterkt overdrevet. Det er vel til og med Dag Søres enig. Ja, jeg har jo snakket mye om det, så jeg skal ikke si for mye om det. Jeg vil bare anbefale den relativt ferske 2-3 uker gamle podcasten til Mark Maron i WTF. Der han intervjuer noen sånne historiske noen sånne akademikere som er forsker på dette med ytringsfrihet og sånn, og de viser jo ganske tydelig at det vel aldri noensinne i historien vært mer ytringsfrihet enn det i dag. Så alle de som hevder at du kan ikke si noen ting lenger, er jo folk som tydeligvis ikke helt egentlig skjønner greier. Og det er jo, jeg tenker jo ofte på Dag, jeg tenker på det show vi var på nå sist, det siste turnéen han er. Det er ganske mye greier han spøker med som er liksom politisk ukorrekt. Men det er jo ingen som reagerer på det. Han kan jo si akkurat hva han vil. Og det kan du jo den dag i dag, så lenge du klarer å gjøre det på en måte som er smart og morsom. Problemet med disse folkene er jo som regel at de ikke er morsomme. Også fordi de ikke er morsomme, så får det folk til å irritere seg over det de sier, så klager de på at folk ikke tåler at de sier det. Men du kan jo egentlig si hva du vil, så lenge du klarer å gjøre det på en måte som ikke sparker nedover, og som er faktisk morsomt og tankevekkende på et eller annet vis, så kan du jo. Så jeg føler ikke det er mye grenser for hva du kan si. Mm. Men ellers har jeg jo skrevet kronikker om dette og sånn, om alt det med canceling og sånn. Jeg mener jo at det er sterkt overdrevet. Ja, nei, skal vi gå over til tema? Ja. Jeg er ikke helt forberedt på dette, men Tone hadde et forslag. Det er ikke noen poeng at du skal være forberedt. Nei. Jeg håper bare jeg har noe å si. Hvis ikke du har noe å si, så er det kanskje noen andre som har det. Temaet ser dere her oppe. Hva hadde du gjort for meg? Hva hadde du ikke gjort for meg? Hva hadde du gjort foran meg? Hva hadde du ikke gjort foran meg? Hva hadde du gjort foran meg? Kanskje ikke så interessant.
Ja, nei, ja. Men hva hadde du gjort eller ikke gjort for meg, eller foran meg? Mm. For det synes jeg er litt interessant, også fordi jeg vet at du har noen litt som anses som kanskje litt sånne sære ting som du ikke gjør foran meg. Og så var det bare noe jeg kom på, jeg husker ikke hva det var, jeg så en eller annen film eller et eller annet, så var det liksom sånn, folk har sine rutiner som er sånn, noen ting har man, jeg vet ikke, jeg tror mange har, i et forhold så tror jeg det er liksom sånn, mange har for seg ting man gjør eller ikke gjør foran den andre, eller for den andre, for den saks skyld. Jeg vet i hvert fall at, er det for eksempel en edderkopp som finnes i huset her, så er det min jobb å ta den for deg. Du hadde ikke tatt den for meg, tror jeg. Er rett i det? Det hadde jeg faktisk gjort. Hadde du? Ja, hvis jeg virkelig genuint hadde følt at du syntes det var ubehagelig. Altså, så hvis jeg var like redd for edderkopper som deg, så hadde du tatt den for meg? Ja, jeg har tatt edderkopper for andre, jeg har tatt edderkopper for meg selv. Men hvis jeg kan slippe det, for at okay. du ikke bryr deg, så er det selvfølgelig mye lettere at du gjør det. Okay. Men jeg har jo, altså selv om jeg har edderkoppfrykt og arachnofobi, så er det ikke totalt irrasjonelt. Altså det er sånn at jeg skjønner jo det at hvis det faktisk... Her i Norge er det irrasjonelt. Ja. Ja, så jeg mener at det er irrasjonelt, men altså jeg er ikke totalt irrasjonelt når du kommer til det, for jeg skjønner det. Nei, sånn, ja. Jeg skjønner at jeg kommer ikke til å bli drept, så hvis jeg må, så er det ikke noe problem med å gjøre det, liksom. Ja. Men jeg synes det... Jeg er ikke så redd for edderkopper hvis det handler om... Hvis jeg ser de og har kontroll på de og liksom skal fange de eller et eller annet for å hive de ut, så kan jeg gjøre det. Det er jo mer det der med... Hvis jeg for eksempel... La ikke si at vi hadde... Og det har jeg opplevd før. Det var en edderkopp i taget eller på veggen eller noe sånt, og så har noen prøvd å ta den, men så har du mistet den i senga. Og så ser du den ikke igjen. Men da er det ikke aktuelt å ligge i den sengen på noen dager. Da må du nesten bare brenne ned huset, for det at... Ja. For da har jeg ikke kontroll på den. Og det er jo irrasjonelt i den forstand at det kryper sikkert edderkopp over meg stadig vekk i løpet av et år. Ja. Eller i senga, som ikke jeg vet om. Men det å vede at det hadde falt en edderkopp i senga, altså det... Uansett hvor lidende er jo... Ja. Men det var kanskje litt beside the point. Hva hadde du ikke gjort foran meg? Nei, altså det du sikter til er jo sikkert at jeg ikke er en sånn... Er det lov å si? Er det sånn... Jeg har sagt det før, men jeg hater jo å pisse tennene foran folk. Ja, det er sånn... For meg er det litt rart, fordi at det er så mange intime ting som er sånn, nei, der går grensa, det vil jeg ikke gjøre foran kjæresten min. Men hos deg så er det på en måte pusse tennene. Ja, da må jeg være alene. Altså det er sånn, pusse tennene. At det kan være en sånn sær, intim ting som du er bare sånn, dette må jeg gjøre privat, ingen skal se at jeg står og pusser tennene. Det synes jeg er rart. Altså, det er ikke sånn at jeg synes at det er så sexy å stå og pusser tennene, eller sånn, ja, se gjerne på meg, liksom, her står jeg og pusser tennene. Men det er sånn, jeg kan godt, det gjør ikke meg noe om du hadde stått, altså nå har vi til og med på badet vårt nå her, så har vi jo to vasker. Jeg kunne stått og, og pusset tennene samtidig som deg ved hver vår vask, det kunne jeg gjort helt fint. Ja. Men kunne du gjort det? Helst ikke. Nei. Men det er rart det som skal til hvis du bare, for nå har du faktisk sett meg noen ganger på tennene, og da blir det meg mye lettere. Det er sånn, okay. Nei, det er bare sånn hvis jeg har... Ikke sant du stirrer på det, men jeg har hatt døra åpen, og du har kommet inn og sagt noe til meg eller et eller annet mens jeg har pusset tennene, og det synes jeg er dritubehagelig. Men det har jo skjedd, og da er det litt sånn, ok, da er tersken litt... Men det har jo ikke jeg gjort for å være dyst. Det har vært sånn hvis jeg skulle si eller spørre deg om noe som var sånn mens, og så kikker jeg inn, og så er det vel sånn akkurat når du står på sted, og så... For jeg vet jo at du ikke liker det, så det er jo ikke sånn at jeg gjør sånn dyst som bare prøver bare, hallo, når du står og pusser tennene. Jeg gjør jo ikke det. Men tannpuss, den synes jeg er litt... Nei, altså jeg har jo snakket om dette før i en eller annen sammenheng, vet du om det er dialogisk eller en tidligere samboerapparat eller en eller annen sted, men jeg har aldri fått til å pusse tennene på en elegant måte. Det er jo ingen som pusser tennene på en elegant måte. Jo, jeg husker, når du ser på film og sånn. Så... Ja, men da har du jo ikke tannkrem. Da står de bare med sånn tørr tannbørste. Jeg mener ikke bare film, men jeg mener reality-serier og sånn. Alle reality-serier har jo minst en scene i hver episode der noen står og pusser tennene ja. På kvelden.
Er det sånn, men hvordan gjør de det uten å grise? Nei, det skjønner ikke jeg heller, for det klarer ikke jeg heller. For jeg har også sett på sånne folk som pusser tennene, så klarer de på et eller annet mirakeløst å holde alt skummet inne i munnen mens de pusser. Og det er sånn, hvordan går det an? Jeg må jo stå over vasken, for at det blir jo gris. En sånn reality-serie der de kan pusse tennene i evighet og gå inn til de andre og stå og pusse mens de prater og sånn. Hvordan går det? Og det har jeg jo opplevd selv, for Andreas Wahl, han overnatta hos meg en gang for noen år siden. Har man sånn penpusser, ja. Og da gikk han inn på badet, og så kom han ut i stua mi, og så sto han og pusset tennene og pratet med meg. Og han nei, er helt sånn, ja, det skjønner jeg ikke. Ser ikke antydninger til tannkrem men, eller noen ting. Jeg bare sånn, har du tannkrem på? Jeg skjønner, hva skal han ikke skumme? For når jeg gjør det, så skummer det jo, ja, og det renner ned. Ja, for du må jo, ned, jeg bruker jo tannkrem, så det blir ordentlig skum, og det er liksom skikkelig, det skal jo være, du skal kjenne at det blir rent. Ja. Og da går det jo ikke an og uten at det liksom kommer noe utenfor munnen. Hvertfall når du har en børst som på en måte er både på innsiden og utsiden samtidig. Så skjønner jeg ikke hvordan folk klarer det. Jeg synes det er grisete og usexy, og så hvis jeg bløy for tannkjøtt eller noe sånt, så kommer det plutselig blod i tillegg, ikke sant? Og så er det sånn, dette er jo ikke fint på noe selvvis. Nei, men du kan tisse foran meg. Ja, så vidt. Er det å tisse foran meg verre eller bedre enn å pusse tennene foran meg? Det er nok hakket bedre, men det er mer for det ikke er litt tvunget til å gjøre det noen ganger, fordi at du er okkupert på det, og så har jeg måttet tisse, så det er ok da. Men det går lettere hvis jeg kan stå sånn på det badet på tøyen, da var liksom vasken der, og så var toalettet der. Ja. Så hvis jeg er to tisser, så stod jeg egentlig litt sånn med ryggen mot deg. Ja. Men ser seg jo toalett og vask på siden av hverandre, så hvis du står der, så ser du egentlig... Så du kan liksom ikke stå med ryggen til? Nei. Jeg synes ikke det, men det gjør meg ikke så mye lenger. Men nummer to... Det er sånn, det kan jeg ikke gjøre når det er noen andre på badet. Det er sånn, det er strengt. Der står grensen for meg. Jeg er ikke noen sånn kjempefan av å tisse foran deg. Jeg kan gjøre det, hvis det er liksom et eller annet som er sånn, oi, nå må vi samtidig et eller annet. Men nummer to, det er sånn, no. Jeg vil ikke, jeg gjør det ikke foran deg. Du får ikke være i nærheten. Dra ut tampongen. Hæ? Dra ut tampongen. Nei, ja, det også. Det vil jeg si. Sånn. Det vil jeg si, ja. For det er sånn, det vil jeg helt høre i fred. Og jeg, til og med, jeg merker det, når jeg sitter på do, og så, hvis jeg er liksom mål nummer to, og så kommer liksom Kyla inn på badet, når lille Kyla tasser inn på badet, når jeg sitter der, så blir jeg litt sånn, nei, er dette greit? Og så synes jeg det er litt morsomt. Men det er sånn, ja, det går greit når Kyla er der, men, for det er sånn, men jeg kjenner at jeg blir litt sånn brydd. Det er litt sånn, skjønner hun hva jeg gjør nå? Dette her er ikke helt innom. Så det er litt sånn, det er liksom no go. Men er du samme der? Jeg gjør heller ikke noe med number two, mens noen andre kom inn, altså. Nei, så du hadde ikke følt deg komfortabel hvis jeg var på banen og du skulle på do, så hadde ikke det skjedd? Det har skjedd noen få ganger i mitt liv, og det visste jeg bare nå, dramatisk, sånn som en gang jeg hadde forstoppelse for mange, oi, mange år siden, ja, og måtte få eksen min til å kjøre ut og få kjøpt noen sånne lakserende sånn greier du, ja, og måtte komme inn med de, og det er sånn, da satt jeg der, ja, da blir jo ok, ja, jeg skjønner, og i Las Vegas da jeg begynte å bli neseblod mens jeg satt på do, ja, neseblod, og du måtte komme inn og hjelpe meg, for jeg silblødde jo, ja, men det er jo heller ikke, men det er sånne spesielle tilfeller, ja, det må være krisetilfeller, ellers så vil jeg ikke det, altså. Ja, men hva med for eksempel å dusje? Jeg liker jo ikke det heller sånn veldig godt, egentlig. Gjør du ikke? Nei, for det ene er at jeg føler meg teit når jeg dusjer, for at jeg har en... Jeg føler jeg bruker veldig mye såpe. Ja. Fordi jeg er sånn som jeg bruker som regel flytende såpe. Ja. Og så tar jeg en dash, og så tar jeg på overkroppen, så tar jeg en ny dash, så tar jeg på den armen og under armhulen. Og så en ny dash, det er der, og så er jeg en på i skrittet, og så er jeg en dash på ett bein, og en dash på et annet bein. Så jeg føler jeg bruker 1, 2, 3, 4, 5, 6 dasher, og så til slutt tar jeg ansiktet. Ja. Så jeg bruker 7 forskjellige, liksom. Jeg tar ikke så mye hver gang. Nei. Men så er jeg jo sånn, og det er noe jeg har begynt med de siste årene, jeg gjorde ikke det før i tida, men jeg begynner med å fukte kroppen min, og så skrur jeg av dusjen. Aha. Og så sober jeg meg selv inn og gjør ferdig sobinger, og så skrur jeg på igjen vannet, og så skyller jeg av meg. Ja.
Det er for så vidt miljøvennlig og alt mulig sånn, men det er ikke derfor jeg gjør det. Det er jo bare fordi at jeg føler at hvis det er vann på meg mens jeg sover meg inn, så får jeg ikke egentlig fordelt sover skikkelig, for det blir skylt av. Nei, ja, det skjønner jeg. Mm. Jeg må liksom få ved at jeg er skikkelig dekket med sover før jeg kan liksom skylle det av. Ja, for, men jeg skulle også som regel av dusjen når jeg liksom putter såpe på, ellers så blir det bort med en gang. Jeg synes det er så deilig å liksom få ordentlig såpe. Mm. Men... Så jeg liker ikke så godt at folk ser på meg, for jeg har min rutine. Men jeg har jo vært inn på badet mange ganger mens du har vært i dusjen. Ja, for jeg har ventet meg til det gradvis. Jeg likte det ikke i starten. Men det er jo ikke sånn at jeg står og stirrer på deg mens du står i dusjen. Nei. Og i går dusjede vi faktisk sammen for første gang. Vi har jo dobbelt dusj her i kåken. Det er en dusj på hver side av veggen, så du kan være to personer og dusje. Mm. Det er første gang i mitt liv, eller det er jeg kanskje ikke, men det er første gang jeg har liksom hatt dobbelt dusj hjemme. Og det er første gang jeg kan huske at jeg liksom har dusjet sammen med noen med hver vår dusj. Mm. Hva synes du om det da? Det er egentlig helt greit. Jeg er bare redd hvis vi fortsetter med det, så kan det fort bli distraksjoner. Ok. Distraherende. Ja, jeg synes jo det var veldig koselig. Jeg blir liksom barnslig på det. Når... Altså, jeg hadde dusjet sammen med andre før, men da hadde det jo en enkelt dusj. Ja, ja, ja. Men, og det er, ikke, det er jo... For da er det bare pain in the ass. Ja, for det er sånn, det ser sexy ut på film, men i praksis er det jo bare upraktisk og trangt. Ja, og så må du jo krangle om strålen, og så blir det sånn, hvem skal... Men, kan ikke du flytte litt på, og så blir det sånn, nei, det funker ikke. Men med hver vår dusj, så var det kjempefint, for da har vi full kontroll på dusjen. Hver sin dusj, så er det veldig god plass. Du har liksom avstand, du kan stå og dusje uten at du står oppe i hverandre. En stor dusj. Men ja, det jeg skulle si, jeg føler meg... Det kan vi godt begynne med, fast. Jeg blir litt sånn barnslig på det da. For jeg blir litt sånn glad når vi gjør sånne ting sammen. For da blir jeg litt sånn, hi, se på oss, vi gjør sånne ting sammen, sånn koselige ting sammen. Så hvis vi hadde stått og pusset tennene ved siden av hverandre også, så hadde jeg sikkert blitt sånn, hi, se på oss, vi står og pusset tennene sammen. Ja, det er jo to vasker på badet, så du kan egentlig stå liksom to personer samtidig. Og det, det synes jeg er det mest unødvendige ting i dette huset, det er at det er to vasker, for det kommer jeg aldri til å bruke. Det trenger vi ikke. Men sånn var det nå. Det er tydelig at de som bodde her før, eller de som bygde huset, de er jo opptatt av å ha effektivitet på morgenen, så de kan dusje samtidig, de kan pusse tennene samtidig. Tydeligvis. Så. Men ja. Nei, ikke noe fan. Jeg er ikke vår fan av å dusje foran andre heller. Men det er jo en sånn ting, det er alt det der eksponeringsterapi, altså hvis du hadde begynt å se om jeg pusset tennene, så er det ikke noe, så er det 2-3 ganger, så hadde det vært helt greit, liksom. Det er bare det at det er en sånn terskel som må forbigås, et eller annet som må krysses. Ja. Hva er liksom, hva slags, er det, Øyvind spør, har dere hver sin vask? Høyre vask er Gunnar sin, og venstre vask er Tone sin. Nei, der... Hvilken vask bruker du helst? Jeg bruker som regel høyre vask. Jeg gjør det. Jeg tror også du gjør det, ja. Lå på koffer. For det, jeg vet ikke hvorfor. Det føles mest naturlig å bruke den høyre vasken. Jeg tror det er den vi bruker mest. Ja. Men vi har fått hver vår dusj, da. Det har liksom blitt sånn at den høyre er din, sånn. Og den venstre er min. Mm. Det gjør ikke meg noe. Det synes jeg er helt fint. Men du er veldig sær på dusj. Ja, jeg hadde jo en rant om deg i forrige. Jeg synes den ranten din var helt fantastisk. Det var helt fantastisk å høre deg snakke om dusj og tjukk pels og vann som må liksom trenge gjennom all pelsen. Jeg har tjukk pelsen. Ja, men jeg kan på en måte forstå hva du mener. Jeg synes det var så gøy, fordi du var sånn, Tone er sikkert sånn at hun bare står under dusjen, og så bare blir hun våt med en gang vannet renner, for at hun bare vannet renner. Men sånn er ikke jeg, for at jeg må liksom tvinge vannet inn gjennom pelsen. Ja, føre vannet over hele kroppen, sånn for å bli fukt. Jeg synes det var veldig morsomt. Altså, for du vil jo egentlig ikke ha hånddusj, du vil bare ha en sånn som står over det. Ja, det er helt uaktuelt. Jeg tar jo aldri ned den der greia. Da må jeg liksom stå sånn og vri meg i alle retninger for å prøve å bli bløy. Nei, jeg tar ikke ned den greia. Jeg står bare der, og så bare snur jeg kroppen etter hvor jeg skal ha strålen. Så det er helt unødvendig for meg. Så jeg synes det kanskje var veldig gøy. Kanskje skal jeg bare bære kroppen? Ja, kanskje det må jeg. Jeg prøvde å liksom innbilde meg litt sånn, ok, hvordan hadde det vært hvis min kropp var dekket av pels? Og så kjente jeg liksom at det dryppet, men det ble liksom ikke ordentlig vått. Nei, jeg skjønner jo liksom at du vil ha den der... Det er litt trykkbar nå, så må du ha bevegelighet. Ja, det,
Hadde jeg bygd min egen dusj sånn for scratch, så hadde jeg vel egentlig hatt sånn, sånn som jeg er litt inn og har for mange, med sånn dyse overalt. Så du bare går inn og skrur på, og så blir du bare den... Det tror jeg blir så stresset, altså. Nei, jeg liker egentlig godt at det bare er en sånn omvei. Men det er en av de få tingene som har vært en nedgradering etter vi kom her, det er at dusjhodet i Oslo var veldig bra. Der hadde jeg godt trykk, det var veldig behagelig. Det var akkurat perfekt. Men dusjen her er ikke så god. Caroline spør om flatulens. Ja, jeg... Det er et bra spørsmål, Caroline. Det har jeg jo vært gjennom mange faser med forskjellige damer. Jeg har jo hatt damer som jeg var i lengre forhold med tidligere, som jeg egentlig bare snakket om en eller annen. Nei, primært jeg da. Som vel ble utsatt for mye etter hvert. Det var sånn... Da de gikk bort i å fise i trynet på og sånn, bare for å irritere. Nei! Bare fordi det er så vulgært at den holdt på å lese seg hele etterpå, for det var så ok, galt. For hun lo av det. Jeg vet ikke om hun lo så veldig av det, men jeg lo veldig av det. Du lo av det, ok. Jesus. Ok, nei, vi er ikke der i hvert fall. Nei, men de fleste forholdene mine, hvis jeg har vært, det er ikke sånn, hvis du er korte forhold, så rekker du aldri å komme til det nivået. Men alle som har vært litt, så kan det med fising bli liksom ganske naturlig. Du er den første dama, jeg vet ikke hvorfor, da jeg i utgangspunktet jeg har gjort det noen ganger, ikke sant? Jeg er veldig spent, ja. Men det er fordi at da har jeg så vondt i magen eller et eller annet, at det er sånn, nå må jeg bare, jeg kan ikke holde det inne. Ja. Men 99% av fisene mine holder jo inne foran deg, selv om jeg var sammen i 3 år, og det er helt uvanlig. Ja. Og jeg vet ikke helt hvorfor. Men det er jo ikke meg nå. Nei. Men tidligvis så kan jeg ligge og lide ganske lenge, for det er sånn, jeg trenger egentlig å få ut noe luft her nå. Men det har hendt at jeg også har fes i, liksom, foran deg. Hvis, men det er sånn, det er sånn, hvis jeg bare kjenner at bare, åh, oh, Jesus, det gjør vondt, det er luft som må ut, liksom, da hender det skjer. Og så synes jeg fortsatt, det er veldig kleint. Jeg kjenner at det blir sånn, åh, oh, nei. Men jeg har jo hørt deg, jeg har hørt deg fise ekstremt mange ganger, men det er fordi du fiser mye om natta, og du vet ikke det du vil. Det er sånn, det nesten skaper komplekser for meg. Det er sånn, Jesus, tenk, nå tør jeg ikke å sove sammen med noen lenger, for det er sånn, jeg ligger og fiser så mye i senga, tydeligvis, mens jeg sover. Jeg ligger bak deg, helt inntil deg, og du ligger og sover, og så plutselig så jeg en fis på låret mitt, sånn. Ok. Nei, så grusomt! Så gjør det meg absolutt ingenting, for dine fiser er jo så uskyldige. Det er jo nesten ikke verdt å kalle den fis en gang. Er det sånn jentefis? Ja, det er skikkelig jentefis. Mens mine fiser er jo sånn at grunnmuren rister jo i bygningen. Det er sånn det er redd hus som skal rase sammen. Nei, så ille er det ikke. Nei, men han kommer med noen ganske brutale tidvis. Som bare må bare presse det ut. Og det er så deilig når jeg kommer i sengen på kvelden og du er sovnet. For da kan jeg ligge der og blåse ut av meg uten at du merker det. Ja, det kan du vel tenke. Hadde du vært vågen da, så hadde du sikkert fått sjokk, men av og til så står jo bare dyna og flagger for dette livet. Ja, ja, ok. Ja, men det er hyggelig å høre. Men ja, nei, dette... Jeg tror i utgangspunktet så prøver vi liksom å ikke fise så mye foran deg. Nei, hva skal det nok til? Det er det første forholdet der jeg egentlig ikke fiser med mindre jeg absolutt må foran deg. Og de gangene så pleier jeg alltid å gå vekk, jo. Jeg henger jo alltid og legger meg på gulvet et stykke under deg, og så plutselig begynner jeg å slippe et par. I stedet for å ligge i sofaen og gjøre det. Ja. Men, så du er ganske privilegiert. Men jeg vet ikke, jeg tror... Jeg har liksom fått for meg at det er liksom... Jeg vet ikke. At sånn kan man liksom la være. Fordi at jeg føler at hvis man blir vant til å gjøre alle sånne ting foran hverandre, så blir... Da blir man kanskje litt for komfortabel på en måte. At det er liksom, liksom det er ikke alltid jeg trenger å være innpå hele tiden. Hvis du skjønner hva jeg mener? Og ikke at hvis du fiser foran meg, så er det jo ikke sånn at jeg blir jo ikke disgusted, liksom. Det er ikke sånn at jeg bare, oh Jesus, nå kan ikke vi være kjæreste lenger. Altså, det er jo ikke sånn, liksom. Jeg blir jo ikke fornærmet eller sint, eller... Du blir litt sint. Jeg blir litt sint. Jeg blir litt sint. Nei, så det er jo, men det er liksom bare sånn. Jeg må bare se på noen chat-kommentarer som jeg kom til, bare for jeg ikke følte med på de. Ja, nei, ikke helt. Øyvind sier, når jeg skal nummer 2 på do, må jeg være alene. Kan ikke ha samboen på badet da. Ja, det er jeg enig.
Thomas sier i diskusjonen at han pusser så langt bare gi 9 likes, ja. Gi noen thumbs up på videoen, folkens, det er viktig. Erik hadde heller ikke klart tannpussen foran andre, tydeligvis. Det er bra. Ja. For meg var det helt nytt at noen syntes at tannpussen var en sånn veldig intim greie. Det har jeg aldri opplevd før. Rumor kan ikke fordra det når folk prater til han mens de pusser tennene. Ja, ok. Stepp meg inn at tannpuss ser litt mye bekake ut. Det vet han ikke. Sprengstoff sier kan dere pusse tennene foran oss. Kanskje vi skal lage en greit nok for en fisk-video som må bare... Må vi pusse tennene? Et minutt da man bare står og pusser tennene foran kamera, begge to. Altså, jeg kunne gjort det. Jeg hadde følt meg ganske ukomfortabel til det. Det skal jeg si. Men nei, det kunne jeg gjort. Øyvind sier bare jeg som mann som sitter og tisser når jeg er hjemme. Det er det sikkert ikke, men jeg gjør ikke det. Jeg har en eks som gjør det. Altså en mann, en mannlig eks. Jeg har prøvd det, men jeg sliter med å skylle. I det øyeblikket jeg setter meg ned, så tror kroppen min at jeg vil number two. Oh, ja. Hvis jeg da skal tisse, så er jeg sånn, men nå, hvis jeg tisser nå, så driter jeg samtidig, liksom. Jeg kan ikke... Ja, men du gjør jo ikke det likevel, nødvendigvis. Altså sånn, eller jeg mener, for at hvis... Du kan gjøre begge deler når du sitter. Jeg føler at kroppen min er sånn Pavlovs hunder. Det er sånn... betinget respons, at kroppen var vekk, nå skal jeg det. Så jeg må liksom stå for å fortelle kroppen min at nei, jeg skal bare tisse. Okay. Rumor kan ikke synge foran deg eller noen andre, men jeg er veldig glad i å synge, faktisk. Ja, men sånn er jeg også. Jeg er jo kjempeglad i å synge, og har sunget ganske mye, men jeg synes jo det er forferdelig å synge foran noen, og spesielt sånn foran deg. Men jeg tror det er ganske vanlig da, for så vidt. Det er sånn, foran deg eller familie og folk jeg kjenner synes det er forferdelig å synge foran, men jeg kan ha en konsert på Kulturhuset og synge foran masse fremmede folk, det går bedre. Mm. Men det å synge foran deg synes jeg er kjempe... Da får jeg litt sånn angst. Jeg er jo vokalist i band og sunget mange konserter foran andre. Ja. Og jeg leder kor og gjort mye sanggreier. Men for eksempel hvis med en... hva var det sist nå igjen? Det var en eller annen plass det var nylig, der det plutselig var en eller annen form på allsang i en eller annen sammenheng. Men det er sånn, hvis det er allsang, så sliter jeg med å stemme med. For det føles så awkward å synge med på en eller annen allsang. Ja, det gjør du jo. Selv om du da ikke er alene i gang, men det er bare sånn, ja, nei, men det er så klein. Jeg hadde vel det som Twitter-bioen min før, vet ikke om jeg er nå lenger, husker jeg ikke. Men før hadde jeg Twitter-bioen min at det var leder i Folkeaksjonen mot allsang. Eller og line dance. Og line dance, ja. For jeg er ikke noe glad i det. Det er vel meg og Arne Berggren. Arne Berggren, han er vel sånn fanatisk motstander av allsang. Ja, nei, det ja. Erik, jeg liker heller ikke å dusje sammen med noen, men kan fint dusje foran fremmede på treningssenter og liknende. Ja, det gjør ikke meg heller noe lenger. Før så hadde jeg veldig store komplekser for det. Det har jeg. Jeg klarer ikke det helt tatt. Jeg har aldri klart det. Siden den gymtimen på barneskolen, liksom, så er det sånn, jeg får helt panikk og angst av det å skulle drive og være naken og dusje sammen med andre. Det har selvfølgelig sine naturlige årsaker fra kanskje når man ble mobbet på skolen. Men det er liksom... Det fortsatt synes jeg det er ekstremt ubehagelig. Og når man skal liksom... offentlig bad på spa eller svømmehall eller sånne ting når det er sånn, når alle er nakne selv om de andre også er nakne og alle liksom er nakne, så føler jeg meg altså så ukomfortabel. Det er nei, det har jeg aldri klart å komme meg helt over, ass. Det er litt irriterende, det føles litt barnslig, men det er liksom det. Jeg må jobbe med det, men jeg har jo en historikk med mobbing og blitt kødda med i dusjen og andre elever stakk av med klene mine, så jeg stod nagen igjen, og så sendte de inn jentene i garderoben. Jesus, det er så ondskapsfullt. Mye kjipe ting å mobbe for å vekte alt mulig sånn, men og det gjorde jo at jeg også syntes det var ekstremt vanskelig når jeg var yngre i 10-årene og sånn, så når de andre gikk og badet, så i 11 eller et eller annet sånt, hvis det var jente til stede for eksempel, så kunne jo ikke jeg bade, og hvis jeg gjorde det, så hadde jeg på meg t-skjorter og sånne ting. Ja, ja. Men det var jo bare en sånn greie jeg måtte tvinge meg av med. Og da hjelper jo det med naturisme, sånn, det å gå på naturisterne og bare kle seg nagen og være nagen blant andre folk og bare bestemme seg for at dette skal jeg takle, og nå gjør det meg ingenting lenger. Jeg er så misunnelig på deg for det.
For det er jo en prosess. Jeg skulle gjerne også på en måte bare kjent hvor deilig det er, og bare her er det bare helt naturlig å være naken, og så er ikke det noe big deal, fordi alle er nakne, og det bare kjennes deilig. For det er sånn rent fysisk, konkret, altså sånn, så kan jeg jo kjenne at jeg synes det er deilig å være naken, på en måte. Sånn rent fysisk, eller hvordan skal jeg forklare det? Så lenge jeg vet at ingen ser på meg, så kan jeg synes at det er deilig. Og så lenge jeg ikke har noe speil, synes jeg også det er deilig. Men det er liksom en gang det jeg snakker om, enten at det er et speil eller at det er andre mennesker, så er det sånn, nei, liker ikke. Det er irriterende, altså. For meg er nakenhet ufattelig befriende. Jeg kan skjønne det. Men det var en kamp. Men ja, det er jo en sånn prosess med å bare, ja. Ja. Eksponeringsterapi. Blikksbruk er jo såpe, sånn som meg, helt normalt. Og det var det jeg skulle til å si om såpe i dusjen i sted, for at du føler liksom at du bruker mye. Men jeg tror som Blikks også sier at det er nok ikke så uvanlig at du bruker liksom en her og en der. Men det påvirker sånn. Folk som jeg ser på TV, som er sånn, de går under dusjen, og så tar de såpe, så mens de står i vannet, så såper de seg inn, og liksom alt bare skommer. Ja, men jeg tror, jeg er ganske flink til å bruke lite dusjsåpe, men jeg tror det er fordi at jeg bruker sånn svamp. Du har ikke hår heller, vet du, sånn som jeg. Så du trenger. Nei, men jeg bruker liksom, tar liksom dusjsåpe på svampen og skummer det skikkelig, for da kan man liksom bruke det til liksom hele kroppen. Ja. Og så får jeg liksom skrubba litt, jeg synes det er litt digg. Det gjorde jeg da jeg var yngre, da brukte jeg jo alltid svamp. Men det er mange år siden jeg har brukt. Jeg synes det er litt deilig, altså. Jeg har sånn perioder, jeg har hatt lange perioder der jeg bare brukte sovestykket, for egentlig er jo det det beste på mange måter. Jeg synes ikke det, altså. Det er sikkert det mest økonomiske, definitivt. Jeg hater at det blir så grisete, alltid der hvor du skal legge den, og så, altså, den er på slippery, nei, jeg orker ikke. Stepp meg inn i såpe i dusj, ha 2-3 dasher i hår, og skum skikkelig, den såpen holder til det løkta. Oh, yeah, nei! Der tror jeg det er stor forskjell på hva man bruker, alt jeg på å si, stor forskjell på jenter og gutter, men det er jo ikke nødvendigvis det, men jeg har jo, altså, jeg har veldig enkelt sett, så har jeg da en type shampoo, en type hårkur, en type balsam, og en annen type som jeg bruker på kroppen. Så det er jo 2 eller 3 forskjellige ting som skal i håret på forskjellige tidspunkt, og så er det kroppen som er noe annet. Du kan ikke bruke det samme. Jeg sluttet jo å vaske håret mitt for en 5, 6, 7 år siden. Jeg synes det er veldig fascinerende. Før i tiden, hele min oppvekst, frem til jeg var bortimot 40 år, så vasket jeg jo håret alltid for perioder, sikkert daglig, at det var en del av det å gå i dusjen og vaske håret, til at jeg vasker håret i hvert fall ofte. Men så var det kanskje den perioden der jeg var jo skinnet i mange år, og hadde ikke noe hår. Så begynte det å gå ut igjen og sånn, og så ble det bare sånn at jeg vasker ikke håret, det er jo ingen betydning. Og alle eksperter er jo enige om det, at du skal jo egentlig ikke vaske håret. Ja, for du bare skyller det. Ja, bare skyller det i vannet, skyller ut all voksen, og sånn, sånn at det er liksom rent, og så tenker jeg i ny voks. Men jeg vasker ikke håret, så jeg vasker håret kanskje en gang i måneden, så tenker jeg sånn, ok, jeg tenker litt shampoo i dag, men det er maks en gang i måneden, det er ikke så ofte en gang. Anbefalt. Jeg synes det er veldig fascinerende. Erik spør, er det noe dere ikke tør klare å si til hverandre, type kallenavn, for eksempel? Ikke tør å klare å si? Jeg var en person som aldri kunne brukt ordet baby før i tiden. Baby? Eller babe. Ja, men jeg er jo sånn babe. Ja, og eksen min overlese begynte, men hun kalte baby. Nå skulle liksom rope på meg eller et eller annet. Ja. Så ble jeg bare vant med det, at jeg sånn, tenkte ikke mer over det, så da ble det helt greit å si det. Ja, for du kaller jo meg babe, og jeg kaller deg babe. Jeg sier det hele tiden. Babe! Det er så fint, det er bare så ikke sånn, babe. Det er sånn, babe! Babe! Kom her, babe! Ja, men det passer meg helt utmerket. Men jeg tror en ting jeg ikke klarer å si lenger, det er pus. Nei, det er ikke det. Jeg tror jeg sa det med en av eksene mine, da tror jeg vi brukte det til hverandre. Jeg tror vi sa pus til hverandre. Og det er bare sånn, nå virker det helt fjernt å kalle det for pus. Nei, det synes jeg er veldig rart. Ja, det har du aldri kalt meg, tror jeg. Nei, hvis jeg bare tenker meg det nå, så liksom skal kalle det pus, det synes jeg er veldig rart. Nei, det føles kleint. Det er kleint. Ja, nei, det er kleint. Det er noe vi ikke tør eller klarer å si til hverandre.
Er det sikkert, men det er ikke noen sånn faste ting som jeg kom på. Vi må bytte bakgrunn, bare for å ha litt variasjon. Det kan vi godt. Eller det er uprofesjonelt. Jeg er litt uproft, men det er greit. Ta den da. Eller den. Den er fin da. Ok. Skikkelig julebakgrunn. Ja. Nei, jeg kom ikke på noe i farten. Men så kom jo denne her klassikeren da, Øyvind. Jeg må ha egen dyne i senga. Kan ikke ha dobbeltdyne. Vi har dobbeltdyne. Elsker dobbeltdyne. Jeg har ingenting imot det. Jeg har aldri hatt det før, egentlig. Eller jeg har kanskje hatt det før, uten at jeg husker det. Men Tone trodde jo at jeg ville ha et problem med det. Men det hadde jeg jo på ingen slags måte, og jeg synes det er mye mer praktisk å ha dobbeltdyne. Det er jo fordi at jeg har ønsket meg det lenge, men eksen min ville ikke ha det. Han var veldig sånn, nei, orker ikke dobbeltdyne. Jeg må ha min egen dyne. Det var ikke snakk om å ha dobbeltdyne, og jeg har hele tiden gått og ønsket meg dobbeltdyne, og så da tenkte jeg liksom at nei, du er sikkert ikke så lystig å ha dobbeltdyne, men så var det litt sånn, ja, samme for meg, og da ble jeg litt sånn endelig, fordi det er jo så, det er så koselig, det er så deilig å ha liksom en bare sånn kembosvær dyne som begge to kan ligge under, så er det mye lettere å snøgle og ligge inntil hverandre. Når du har en dyne, så slipper du liksom å drive på sånn, hvilken som skal opp og under og sånne ting. Det er liksom mye lettere å bare slenge en arm eller et bein sånn over sånn. Når man har en dyne. Men Tone er jo ekstreme, for det og så er det noe med at når man rer opp sengen, så ser det så mye finere ut. Når du rer opp sengen, så er det en dyne som bare pent legger seg over hele det her. Men det er ganske standard at Tone legger seg først, og så legger jeg meg senere. Så veldig ofte når jeg legger meg, så er du sovnet. Ja, da sier du at du kommer, og så legger du deg sånn rundt. Først ligger jeg jo en stund og leser på mobilen og blar gjennom alt sånn, men når jeg da blir trøtt så legger jeg ned mobilen, skal ha lyset, og så spuner deg mer eller mindre. Altså, du ligger som regel med ryggen mot meg på siden. Ja, for jeg sovner. Så legger jeg meg inn til deg, og så vikler jeg, legger jeg beina over deg og holder. Altså. Og av og til så bare vikler med beina inn i hverandre, sånn at vi ligger helt som en knude. Ja, jeg tror vi snøgler ganske mye når vi sover. Men det var ofte ikke så lenge. Sånn inntil hverandre. Ja, men det går veldig sånn frem og tilbake. Ja, på morgenen er jo så kastet meg over deg igjen når jeg våkner. Ja, om natten så kan jeg fort bli litt varm, og da kan jeg ikke ligge inntil deg hvis jeg blir for varm, så da må jeg liksom legge meg bort. Men den dyna er jo så stor at det er ikke noe problem. Det er nok til begge to. Dobbeldyna er fantastisk. Jeg synes det er veldig koselig. Men ikke fast side i senga. Det er jo sykt spesielt. Var det noen som ikke har det? Men fast side i senga, det har vi jo. Ja, det ville vært veldig spesielt, ikke at det... Ja, det må vi ha. Jeg er på feil siden nå, riktig nok. For jeg er jo høyrehent, og jeg føler det er lettere hvis jeg ligger på høyre siden. For når jeg legger meg over der, så kan jeg bruke høyre hånd til alt mulig rart. Ja. Men med venstre hånda så er jo ingen kontroll, så det er bare sånn... Men du vet du kan bruke høyre hånda sånn? Ja, det er ikke det samme. Nå ble det, så det veldig rart. Det er jo ditt tap, du skal gå glipp av min fingerferdighet. Nei, men fordi siste gangen da vi flyttet til Oslo, innen Oslo, så fikk du velge side på senga, og derfor så var det min tur til å velge side nå. Ja, det er greit nok. Og jeg ville ligge på siden som var nærmest garderoben. Ja, men det er jo feil valg. Nei. Ja, se Caroline, ta den. Caroline sier, jeg er ekstremt glad for at mannen min sitter og tisser. Så mye mindre søl, sier hun. Mm. Følte du deg litt truffet nå? Jeg har aldri nekta på det. Selvfølgelig er det mindre søl, men det funker ikke. Kanskje jeg har lært meg til det og gjort det hvis jeg hadde vært... Men jeg synes det er veldig fascinerende, fordi du er veldig flink til å ta ned setet etter at du har tisset. Mm. Men du tar ikke ned lokket. Nødvendigvis. Du tar en tanne... Det er som regel det. Ok, det kan hende du har brukt doen til å kaste. Jeg tror aldri noensinne jeg har bare tatt ned og sett og ikke lukket. Men det er flere ganger jeg har gått inn på bordet, liksom. Men det er nok fordi at da har jeg gjort number two i så fall. Men hvorfor tar du ikke ned lokket da? Jeg gjør jeg faktisk ikke det glemmer så ofte. Glemmer du det da? Jeg føler at da sitter jeg med ryggen til, og så reiser jeg meg opp, og så, ja, så trekker jeg ned. Jeg har bare ikke lært meg den rutinen. Ja, okay. Men sånn at jeg tisser, så er det blitt mer vanlig at jeg liksom bare tar ned lokket etterpå. Og det er litt for at da, liksom, da skal jeg uansett ha ned den der rammen,
Så da tar jeg ned hele greia. Men ok, så for det setet ditt, det har du liksom inne at det tar du ned uansett. Det litt fascinerende. Ja. For det en ting jeg liker veldig godt da, med det at selv om du står og tisser så du blir litt søl, så tar du i hvert fall alltid ned dosetet. Godt opplært. Ja. Øyvind er tisseangst på offentlige toaletter, klarer ikke å tisse i pissoar. Det hadde jeg jo veldig før i tida. Det var helt klin umulig hvis jeg var på en flyplass eller utestelen og sånn, og gikk inn, og så sto det noen på siden av meg. Det er en veldig sånn interessant problemstilling, for det har jeg overhovedet ikke noe forhold til. Det er ikke nødvendigvis uproblematisk nå heller, men det er mye lettere. Nå er det, før i tid var det sånn, det var ikke sjans å få ut noen ting. Selv om du står og bare jobber med hjernen din og tenker sånn, det gjør ingenting, kom igjen og slapp av, det betyr ingenting. Og så bare er det helt stopp. Nå kan jeg tisse mens det andre på siden av meg, men jeg synes jo det er ubehagelig hvis folk er for nærme. Og det er jo en interessant sånn matematisk, holdt opp å si, eller sånn matematisk-logistisk greie det der, der de eksperimenterte med det, ikke sant? Hvordan bør du ha pissoarene for at menn skal bruke de mest effektivt? Fordi folk, menn vil alltid ha minst en mellom seg. Det er jo bare psykopater som går og stiller seg på siden av noen hvis det er ledige. Ja, men hva har du tenkt om en sånn person? Hvis det var fire, og du står der, nei, og så er det tre ledige, jeg skjønner jo det. Hvis jeg hadde stått, hvis jeg hadde stått og tistet, og det hadde kommet en som sto, altså, hvis det var ledig, liksom bortover hele, og det hadde kommet en og sa på en måte ved siden av meg, da hadde jeg jo blitt liksom, hva er problemet ditt, liksom? Det er nesten sånn, bare gjør det, bare for at det er litt sånn. Det, men det har jeg jo sett, at det er sånn noen ganger man gjør det til et poeng i, liksom, på TV eller noe sånt, at det er liksom sånn. Jeg tror de er forsker på det, og det finnes noen YouTube-videoer som viser det, illustrerer det, hvordan du bør ha pissoaren. Ja. Det er nesten som å borde fly og sånn, hva er det mest effektive, altså hvordan bruker du plassen mest effektivt. Ja. Og det er noen matematiske prinsipper der for hvordan du bør ha, hvor mange du bør ha, og hvordan de bør. Men jeg elsker sånne pissoarer som har en sånn skikkelig vegg mellom seg, sånn skillevegg, ja, som stikker ut. Ja, sånn at du ikke ser personen, ja, i det hele tatt. Ja. Men når de bare er helt åpne sånn på siden av hverandre, det er ikke noe trivelig. Jeg kan se for meg at det hadde ikke vært min favoritt heller. Hvis jeg hadde hatt utover tiss, og hadde lyst til å gå og tisse, så på offentlig sted, så tror jeg ikke. Jeg kan ikke se for meg at det hadde vært min favoritt heller, altså. Hei, vennen. Det er noen tydeligvis som ikke liker vennen. Det å si til, kalle noen. Du sier faktisk det til meg av og til. Men det høres alltid litt nedladende ut når jeg er sånn, du må jo forstå sier, det, vennen min. Ja, men jeg sier, ja, men det, for meg er det forskjell på det da, for det er forskjell på vennen min og vennen. Lille venn. Lille venn, det sier jeg ikke. Synes du den, jeg synes det er nedladende når jeg sier vennen min? Nei, jeg vet ikke, du ikke mener det sånn. Sier du ikke sånn der nei, hersketeknikkaktig vennen min? Men nei, det assosieres med hersketeknikk. Ja, ok. Men jeg er liksom vant til at vennen, det er sånn, det har jeg ikke noe imot, det kan jeg godt, men det er egentlig litt mer, det har jeg egentlig brukt mer med venner, faktisk, som bokstavlig talt, til liksom en god venn, kan man si vennen. Men denne er jo ikke noen diskusjon. Skal dorullene henge med papiret ut eller inn mot veggen? Absolutt ikke inn mot veggen. Nei. Og da hadde jeg, hvis du hadde vært sånn, som, da hadde jeg gått og snudd den. Jeg skal gjøre den liten periode. Var det med deg, eller var det med eksen min? Du kan med meg. Du har snudd dorullen. Ja, men deg eller med Kimera, der det var sånn at bare for å irritere, så var det et par ganger jeg ikke snudde dorullen, bare for å få en reaksjon. For det var sånn ordet å se om det. Åja, nei, jeg kan ikke huske at du hørte meg i hvert fall. Jeg er for helt enig at du, papir skal henge ut, men eneste plassen jeg opplever at det ikke skjedde enn å komme til mamma, komme hjem til mamma, deg. Hun er sånn crazy som bare kan henge dorullen med papir inne. Ja, der er den feil veien. Og der må jeg faktisk gå og snu om når jeg er på besøk. Gjør du det? Ja, ja. Jeg vet jeg har snudd dorullen hos foreldrene dine et par ganger, men det har liksom vært hvis den ble tom, og jeg skulle sette på en ny, ja, da har jeg liksom våget å sette den på riktig vei. Men, ja, ja. Til gode å møte noen som mener den skal inn, veldig ukontroversielt. Ja, det er jeg faktisk ikke enig i. For jeg har sett sånne debatter på Twitter og sånn, og da er det faktisk sjokkerende mange som mener at den skal henge på innsiden. Altså. Ja, det skjønner jeg ikke. Og det skjønner jeg ikke. Nei, hun skjønner. Hva er argumentet for det? For det er jo, det kan, jeg kan ikke skjønne at det er... Hvordan skal du ha kontroll på det der? Når det liksom blir bak? Hva kan fordelen være med å ha den inn? Det skjønner jeg ikke. Det kan være at noen mener du trykker dorull mot veggen når du river av papir eller noe sånt. Ja, men det er jo barbarisk mer sånt.
vet ikke, hva tenker du, altså, det er mange som på en måte kjærester og forhold, sånn er det sånn, åh, men jeg gjør alt for deg, jeg gjør hva som helst for deg, tror du at du ville gjort, tror du at det er mye du kunne gjort for meg, på en måte? Jeg er litt diffust, men jeg tror jeg gjør det. Men jeg merker at jeg har liksom noen terskler som er vanskeligere enn andre. Hvis du for eksempel hadde bedt meg, jeg er jo veldig enkel å be, når det er for eksempel det å hente en kaffe til deg, eller å fikse noe, altså hente et eller annet sånt, hjelpe deg med noe, det er veldig, veldig enkelt. Men hvis du for eksempel hadde nå bedt meg om å, kan ikke du gå og så bare måke foran et eller annet som har med snø å gjøre ute, da hadde det sittet veldig mye lenger inne for meg å gjøre det for deg, fordi at fordi det er sånn kaldt og snø og sånn, da skal det mye til, selv om det er liksom for deg. Så jeg kjenner at hvis du kanskje hadde vært syk og handicap, at du hadde brukket bein, hadde ligget på sofaen et eller annet sånt, og det er sånn, du kan ikke måke den snøen, og så kjenner jeg at du blir sånn, kan du være så snill og gå ut og så bare måke den snøen nå for meg, jeg kan ikke gjøre det, så hadde det blitt litt sånn ja jeg kan gjøre det litt sånn i morgen kanskje. Så hadde jeg liksom tatt det verste, kanskje. Åh, det hadde jeg sittet langt inne å gjøre det, for det er sånn, jeg blir jo paralysert når jeg blir kald. Altså da, det er det verste. Jeg tror jeg er allergisk mot å fryse. Ja. Men ellers så tror jeg at jeg tror ganske mye jeg kunne gjort for deg. Jeg flyttet jo til Vennesla for deg. Ja, for jeg hadde jo så lyst til å bli på den. Nei, jeg klarte ikke å dyme. Men, nei, og det vet du, det er tegnet skikk. Men jeg tror jeg hadde offret ganske mye for deg. Jeg tror kanskje mye jeg hadde ikke gjort for deg, hvis det hadde virkelig stått på, liksom. Ja, jeg vet ikke, jeg klarer ikke å komme på en eksempel. Jeg føler jeg ville gjort basically alt for deg. Hvis jeg følte det var viktig, liksom. Jeg tror du hadde til og med tatt edderkopper og sånn for meg. Ja, det hadde jeg. Da tenker jeg det. Men det er jo begge ganske snille, sånn. Jeg tror begge to er jo bare sånn at hvis den andre ytrer at nå har jeg så lyst på en sjokolade eller noe sånt, så kan den andre finne på å gå helt til butikken og kjøpe det. Du bare, gjør sånn. Altså. Jeg, du har gjort det for meg, er det ikke det? Jo, kanskje i Oslo, sånn på Tøyen, da vi bodde, da var det liksom rett ned til butikken. Jo, da har jeg nok gjort det. Men det er sånn, hvis vi hadde bodd her, er sånn, vi skal ha butikken, så må vi sette oss ut i bilen og kjøre, liksom. Da sitter jeg litt langt inn, og liksom bare, skal jeg kjøre? Jeg har ikke noe lyst. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg er så flink til å gjøre ting jeg ikke har lyst til. Nei. Jeg tror jeg gjør mer ting som må gjøres, som ikke er så gøy å gjøres. Jeg har jo til og med måk snø og sånn her rydde og ja, men greier. Ja. Og styrt veldig med søppel og liksom bare fått ordne de tingene, selv om det ikke er akkurat ting jeg har spesielt lyst til å gjøre. Ja, det er sant. Hvis du er litt mer som bare la det ligge og håpe at det ordner seg selv. Ja, det er jo fordi du gjør det. Ja. Bare forsvinner, og så er det. Tenker du, ja, det løser seg jo. Ja, ja. Det er liksom den ene tingen som, det er to-tre ting som du gjør, konsekvent. Det er jo det med å liksom reie sengen, skifte på sengen og sånn. Det er jo vaske tøy og brette tøy. Men det får ikke du lov til å gjøre. Nei. Det er nesten sånn. Og det har jeg gjort hele mitt liv når jeg ikke var single. Det er ingen problem med å gjøre det. Og jeg gjør det gjerne. Og det, men jeg får ikke lov å gjøre det. Og det gjør jeg for deg.
Det gjør jeg så gladelig gjerne for deg. Vaske klærne dine, brette klærne dine og legge dem på plass. Sengetøy, fikse årene, det gjør jeg veldig gjerne. For det, hvis du skal gjøre det, så blir jeg så stresset. Helt min måte, det funker det. Nei, vet du hva, det er så uakseptabelt å bare stappe liksom puta inn og bare... Altså, det er sånn... Jeg blir forstyrret. Det går ikke, altså. Det store spørsmålet er jo, hvilken side tørkes du med? Side å tørke på? Nei, det tror jeg ikke jeg tenker på. Nei, det tenker jeg ikke på. Husker meg den debatt for så mange år siden, sånn 20 år siden, var ikke på 90-tallet eller sånn, da kom det frem. Jeg tykker konsensus er på det nå, men når jeg skal tørke meg, så tar jeg papir og så bretter jeg det, ikke sant? Så det ligger flatt. Men det var noen som mente at du skal egentlig bare krølle det sammen og tørke deg med det. Nei. Og det blir jo helt feil for meg, men det er liksom mer effektivt da. Hvis, og det kan jeg forstå, du får mer. Men jeg har en liksom... Jeg kan egentlig ikke forklare... Jeg gjorde det når jeg var liten, husker jeg, da snakket jeg sånn før jeg begynte på skolen, sånn 4-5 år. Da husker jeg tok dopapir og bare sånn svær greier, og så bare... For da skjønte jeg ikke greier, liksom. Men det er egentlig det som er det rette å gjøre, var det noen som påstod. Men jeg har jo en egen måte jeg tar det papir på. Har du også det? Har du en spesiell måte du... Ja, det sa vi. For jeg merker at... Nå tenker det sånn rundt håndet si. Jeg har sett. Tenker papir og sånn. For jeg vet på en måte jeg gjør den samme bevegelsen hver gang, på en måte. Og det er en sånn... Det er en kombinasjon av... Jo, det er det faktisk. Det er en kombinasjon av brett og litt sånn lage den fluffy rull, men uten at det liksom, det er ikke krøll og det er ikke veldig sånn brett, men det er sånn perfekt sånn mellomting, det er litt sånn fluffy brett. Vil du ha et bidé hvis man hadde hatt muligheten? Jeg vil heller at japansk do, altså. Hva er forskjellen på det? Ikke det er en bidé i praksis innebygd i doen? Men det er jo en smart do da, jeg vil ikke ha et eget bidé. Nei, det er greit nok, men det, poenget er konseptet bidé, vil du helst at det er heller enn å tørke deg med papir? Åja, sånn ja. I stedet for, ja, altså jeg synes så, ja, av og til jeg synes egentlig det er veldig digg, sånn når jeg er i Japan, og jeg har jo liksom veldig, veldig mange steder i Japan har jo vestlig do, som er den doen som på en måte da er over gulvet, sånn som vi har, men hadde tillegget at den er smart med masse funksjoner hvor du da kan liksom spyle og tørke, og det er ikke måte på, og det er egentlig veldig deilig. Det er liksom bare... Jeg prøvde å bli det for første gang. Det er litt sånn rart. Det er litt sånn, ok, hva skjer nå? Ja. Og så må du liksom vende deg litt til det. Men det føles litt digg etterpå, for du føles mer ren. Jeg skjønner jo at det sannsynligvis er bedre i dem, sant? Du må jo bli renere. Ja. Jeg glemmer aldri dagen en gang i dialogisk, vi snakket om dette her, og så sa han et eller annet at han er jo godt øvet å bruke våt servietter til å tørke seg. Nei! Og så diskuterte vi det, så det var litt sånn rart, men så sa han, ja, for helvete, hvis du hadde plutselig fått drit på hånden din, så hadde du ikke bare tatt litt papir, og så tenkt sånn, det er greit. Og så er det sånn, shit, det er jo helt sant. Jeg hadde jo brukt sårbar vann og et eller annet, så det er jo mer naturlig at du bruker noe fuktig til å tørke deg. Men du kan ikke bli våt, servietter! Han hadde noen spesielle, tror jeg, eller noe sånt, som kan hive oss i do. Ja, ok, det hørtes dyrt ut i så fall. Men, ja. Jeg mener i hvert fall han jo med forbehold om at jeg husker feil, men jeg tror han... Jeg tror han hadde konvertert til det, for det var jo bedre for det skal liksom være mer skånsomt og sånn. Nei, det blir ikke så uttørket der bak i alt mulig sånn. I den grad det er et problem for noen. Okay. Men hva er poenget mitt? Jeg vet ikke, men jeg husker i hvert fall det at jeg prøvde bidé i Japan for første gang, tror jeg. Ja. Og jeg var ikke komfortabel med det. Jeg husker det. Jeg hadde lyst til å like det, men jeg liker jo konseptet. Jeg tenker at det må jo være mer hygienisk. For du kan jo ikke bli helt ren med papir på en måte, mens hvis du vasker... Men jeg følte det var i stråler. Jeg hadde sett mer før meg en slags litt mer sånn hard dusj som dekket et større område. For nå var det så vanskelig å treffe skikkelig med den strålen. Ja, men på mange av de så finnes det begge deler. For de har en som er sånn litt sånn hard stråle, og så har de en som er litt mer sånn myk sånn dusj. Ja, men jeg føler at en dusj, jeg tror jeg prøvde det, men jeg følte det var mer sånn mistaktig. Det var ikke sånn skikkelig trykk igjen. Og så er det jo det da med at de ofte er innebygd varmlufttørking, og det høres jo behagelig ut, men det må jo være veldig uhygienisk. Når vi snakker om dette med å bruke håndtørkere, er jo ekstremt uhygienisk, for det sprer så mye bakterier og sånn. Er ikke det en myte? Nei, det er ikke en myte. Nei, jeg
Jeg skal researche det for en tid tilbake, for jeg har alltid vurdert å skrive en bloggpost om det. Hva som er den beste måten å tørke seg på, om det er liksom papir, håndkle, tørr lufttørking. Ja. Det er jo konsensus om at den lufttørkingen er det verste du kan gjøre. Mm. Det aller beste du kan gjøre er jo papir, da, eller engangs håndkle som du hiver i vasken etter engangsbruk, sånn som de av og til har sånne fine restauranter og sånn. Ja, ja. Stoff, liksom. Altså, håndkle. Jeg bruker jo alltid papir hvis jeg kan. Jeg kan bare ta papir og så tørke meg, for det er jo mest effektivt og hygienisk. Men... De er jo veldig ekle, de der... Det er faktisk så ille med de håndtørkene at hvis det er det eneste valget, så er det faktisk bedre å ikke tørke hendene. Ja, men jeg klarer ikke å gå med våte hender. Jeg synes det er forferdelig å ha våte hender. Ja, jeg synes det, men du tørker ganske fort, og så kan du tørke deg lett på buksene og sånn, men det er ikke hygienisk det heller, men det er faktisk bedre enn å... Det er faktisk bedre enn å bruke håndtørker. Og jeg får alltid litt sånn i de her Dyson-håndtørkene med de der jetstrålene. De er veldig effektive. Men jeg føler alltid jeg må stå og holde pusten da jeg bruker de, for jeg føler at han bare sikkert blåser opp basilla for 10.000 andre gjester som har vært der. I trynet mitt. Men da tenker jeg, så er det i toalettet, så må det være ekstremt hygienisk. Det må jo bare blåse opp rester av avføring, altså fragmenter som bare... Ja, vet du ikke. Jeg skjønner ikke at det kan være en god ting. Mm. Interessant tema vi diskuterer tydeligvis. Ja. Fornavn sier, jeg sykler ofte til bensinstasjonen midt på natten for å kjøpe alt fra hamburger til kake da damer var gravid. 15 minutter sykkeltur hver vei. Ja, jeg husker det... med eksen min som studerte til eksamen og drev på i et par måneder og bare satt på rommet og jobbet med eksamen og var egentlig ikke ute i det hele tatt. Jeg gjorde alt, jeg lagde mat, jeg tok alt av vask, jeg var ute med hunden som var hennes hund flere ganger om dagen. Ja. Men jeg føler jo at det er litt sånn spesielle omstendigheter da, når det er liksom dame er gravid eller en eller annen som er veldig opptatt med en jobb eller eksamen eller sånn. Jeg tenker liksom sånn, ja, i hverdagen da. Men det er jo veldig koselig da. Erik spør, er det noe dere ikke liker å spise foran hverandre andre? Hvis jeg hadde vært på en date med noen, så har jeg ikke lyst til å bestille spagetti, for eksempel. Jeg er jo... Jeg vet ikke om du... Det går ikke an å spise spagetti sexy, føler jeg. Jeg vet ikke om du... Du husker det sikkert når jeg sier det til deg, men jeg hadde jo totalt noia for å spise foran folk før. Mm. Og det husker jeg veldig godt sånn, da vi ble kjent med hverandre. Så var det jo fortsatt et stort problem for meg, så det at... Da jeg var hjemme hos deg, og jeg husker spesielt som gjerne når Maja var der og sånn, og du skulle lage middag, og da var det var så fikk så angst, altså det var helt ekstremt den situasjonen der, for det var sånn, første så er det du som lagde maten, så jeg hadde ikke noen kontroll på hvordan den maten ble laget og hva som ble laget, så jeg måtte bare ta den maten jeg fikk servert, som også da var den mengden jeg fikk servert, og i tillegg så måtte jeg da spise det foran deg og Maja. Som var sånn... Så det var helt for jævlig. Helt for jævlig. Og jeg har hatt sånn, siden jeg gikk på skolen, har jeg hatt skikkelig issues med å spise foran folk generelt, som ikke er liksom min nærmeste familie. Så synes jeg det er skikkelig, skikkelig ekkelt. Jeg har ikke problemer i noe særlig stor grad lenger. Det hender i liksom visse situasjoner hvis jeg føler at jeg liksom, nå må jeg ta meg sammen. Dette er en situasjon hvor jeg liksom ønsker å, eller liksom, jeg må konsentrere meg, hvor det er veldig sånn viktig, eller hvor det er veldig sånn anstrengt sosialt, eller jeg føler meg litt stresset eller noe. Da kan det være liksom noe. Men jeg husker det så sykt godt, spesielt den ene gangen. Sikkert første gangen jeg spiste sammen med deg og Maja, hvor du lagde middag, og så lagde du laks. Mm, jeg skulle til å si det. Og så hadde du da laget laks, og så noen grønnsaker, et eller annet, og så ga du meg den tallerkenen, så da fikk jeg bare en tallerken da, med laks og grønnsaker, og så visste ikke, jeg fikk så panikk, for jeg bare sånn, hva gjør jeg nå? For dette kan jeg ikke spise. Først så var det jo alt for mye, men det var også det at det var fisk på tallerkenen. Jeg var sånn, jeg spiser jo ikke fisk. For det hadde du glemt. Egentlig så visste du det da, men du hadde helt glemt at jeg ikke spiser fisk. Så du ga meg jo fisk, og jeg ble helt sånn,
Og så var det I tillegg sånn foran Maja, og Maja her, så da ville jeg ikke være sånn jeg ville ikke på en måte psyko ut helt foran Maja og få sånn, å nei, dette har jeg angst og panikk og jeg måtte liksom oppføre meg litt ordentlig når Maja var der, så da ble jeg litt sånn altså jeg husker at jeg fikk, at det bare det eksploderte I hodet mitt, det var sånn hva gjør jeg nå, jeg fikk så panikk jeg bare, altså det krasjet totalt husker du det? Ja, jeg husker det Men det var forståelig da, for det var jo egentlig skikkelig feil. Men det er jo andre situasjoner jo der det sånn men hva, vanskelig å lage mat. Jeg liker jo å lage mat til folk, men ja. Jeg skjønte jo ganske fort at det nyttig ikke med deg. Jeg kan ikke lage, du må lage din egen mat, for ja. At alt jeg lagde ble liksom feil på en eller annen måte. Ja, og det har jo ikke noe med deg å gjøre. Det jo, du egentlig flink til å lage mat, og jeg liker jo altså, de gangene jeg spiser mat som du har laget, så liker jeg jo maten du lager. Men det liksom bare den, fordi jeg har spesielle issues med mat, så det på en måte, jeg må ha total kontroll på maten min men det så sært den der, hva skjedde egentlig? Husker du hva du gjorde? Hva skjedde? For jeg husker ikke, jeg husker bare at jeg hadde den tallerkenen der og så ble jeg helt sånn jeg mener jeg husker at jeg tok laksen din eller et eller annet sånt, og så ja, for jeg tror du var litt sånn, åja, nei, vent, nei du kan jo ikke, du skal ikke ha laks åja, og så tror jeg du tok av den laksen eller et eller annet jeg tror du spiste litt av grønnsagen jeg, for, men da fikk jeg, ja, det husker jeg fordi du tok den tallerkenen og så var det sånn, nei, unnskyld du skal jo ikke ha laks, og så tok du den tilbake og så tok du laksen og så ga du meg tallerkenen med grønnsakene og så var jeg litt sånn Og så synes jeg fortsatt at det var et stort problem at den laksen hadde ligget på tallerkenen, mm-hmm. fordi at det var liksom litt sånn spor etter at det hadde vært laks der. Og da kjente jeg at jeg var sånn, dette var altså så vanskelig. Åh, nei, fy fader, altså. Jeg så glad at jeg ikke så dårlig på det der lenger. Men ellers det jo ikke noe, nei, du har blitt mye mer laid back med alt det der. Men det noe jeg ikke... Men ellers det jo ikke noe jeg ikke liker å spise foran... Men jeg fortsatt, jo, men det var det jeg skulle si, jeg fortsatt sånn, når jeg treffer nye folk, hvis jeg på, holdt opp sin date, eller altså, noen folk jeg ikke så helt komfortable med, eller egentlig også, liksom, det kan være venninne også, men det sånn, jeg blir fortsatt litt sånn, jeg føler meg ukomfortabel med å spise sammen med folk, og da det liksom egentlig uansett hva jeg spiser. Gjør du det? Jeg bare så gul ut, men den der skriften var leselig I det hele tatt. Åja. Oh, så går den opp til 80%. Hvor widgeten? Åja. Oh, ja. Hvor var man? Jeg har samme erfaring som Tone. Både snø og søppel forsvinner når jeg bare ignorerer problemet lenge nok. Fiffi. Jo, men altså, først så det jo også, du er flink. Du veldig god å ha, fordi du veldig praktisk. Du veldig fantastisk, liksom ordentlig sånn voksen ansvarsfull. Du tar litt ansvar for ting, og det jeg veldig glad for, fordi det jeg vant til fra tidligere forhold, så har jeg måttet være den som tar ansvar for absolutt alt hele tiden. Og det ikke så veldig hyggelig. Så nå det liksom deilig at du liksom, at jeg stoler på deg til å faktisk ta ansvar for en del ting. Det en litt deilig følelse for meg å kjenne på, men også det at jeg, helt oppriktig talt, ekstremt distre. Jeg har så dårlig hukommelse, jeg glemmer ting så fort. Ja. Og det ekstremt irriterende, sikkert for deg, men også for meg også, for jeg blir helt oppgitt av meg selv, hvor fort jeg glemmer ting. Og ekstremt distre så det litt sånn det litt håpløst noen ganger, så jeg tror på mange sånne ting, så tror jeg nesten det lurt at du også tar hovedansvar fordi at ellers så, jeg glemmer det rett og slett dessverre for når nøtterne sier hvordan vet blinde personer at de ferdige å tørke seg I rumpa og da må jeg jo si ser folk på papiret, det går ikke an For meg kunne jeg akkurat ligge og få blind. Det jo, jeg sitter jo og kikker på papiret mitt for sånn når det ferdig å tørke. Jeg kjenner jo det når du ikke lenger... Du bare vet på en måte hvor mye som skal til. Nei, men du kjenner jo når det ikke lenger liksom, når det glatt der bak. du kjenner jo når det tørt, liksom. Ja. Jeg kunne aldri falt meg inn og se opp mitt eget dopapir. Det mest motbydelig jeg kunne tenke meg. Ja, men jeg kikker jo... Jeg kikker på alt hele tiden, for at jeg må liksom sjekke... Ja,
Jeg sa, hvis jeg hadde hatt... Ja, men må jo det, for at du skal jo sørge for at det er rent når du går derfra, og at alt er liksom lukket og låst og rent og ferdig, liksom. Jo, etter jeg trukker ned, eller i det jeg trekker ned, så kaster jeg et blikk ned og ser, men jeg kunne ikke liksom mens jeg hadde i hånden sjekke. Det er ikke mens, er du, nei, altså, men jeg, det er jo ikke sånn at jeg liksom står der og liksom, åh, jeg gjør jo ikke det, men det er liksom bare noe med at du følger to, liksom med. Jeg hater å diskutere de her tingene egentlig, men ja, du er jo to skole, det er jo de som tørker seg foran ifra, og de størker seg bakfra. Ja, det har man nok. Jeg vet faktisk ikke hvilken skole du tilhører. Nei, jeg har ikke lyst til å si det. Det vil jeg faktisk ikke diskutere. Det er ikke grenser, kjente. Kinky Koala. Jeg kjøpte en sånn hånddusj på Klas Olsson som jeg koblet til vasken, så jeg har rumpedusj ved doen. Så var det først hos noen venner med bakgrunn fra Midtøsten. Kanskje bør du få meg det? Ah, men jeg vasker rett på siden av doen, så kan du bare ta den ned og bare spyle. Nei, jeg har litt problem med at den da er oppe ved vasken etterpå. At det er en sånn ting som har nært liksom ned i doen som du da setter på vasken. Det synes jeg ikke noe. Men det er jo to vasker etter, så da kan jeg bruke den venstre. Bruke den. Nei. Det føles litt ugreit. Jeg er sjokkert hva folk ser på papiret her. Det er jo helt unødvendig å se på papiret, for du har jo, jeg har tatt 20-40 års erfaring med å tørke meg selv bak, eller i hvert fall 45, jeg vet ikke til jeg begynte å tørke meg. Men kjenner jo når du er ferdig, liksom. Ja. Og så pleier jeg å kaste et blikk ned i doen før jeg trekker ned, bare for å sjekke at det siste papiret faktisk er liksom rent. Ja. Men jeg sitter ikke og sjekker det mens jeg driver på. Det er jo helt motbydelig. Ja, jeg blir litt usikker på hva jeg gjør, faktisk. Sprengstoff følte seg skitten etter hvert i Japan. Spyledriter er helt genialt. Ja, jeg synes også, det er litt digg, altså. Ikke at jeg liksom gjorde det hver gang jeg hadde vært på do der, men det var liksom bare noe med å ha den, gjøre det av og til. Det var litt sånn deilig. Følte jeg liksom litt fresh. For når nettene sier en ting i hverdagen jeg alltid gjør for damer, å tømme sluket i dusjen. Karoline sier, jeg takler heller ikke ta sluke i vasken eller dusjen eller ta oppkast fra katten. Er du noen gang renset sluke? I de 3 årene vi har bytt sammen? Nei. Nei. Jeg tror ikke det. Jeg har jo gjort det mange ganger før vi ble sammen. Det bare løser seg selv. Nei, jeg har gjort det mange ganger, som sagt, før. Da var det jo jeg som gjorde alt sånne ting. Så det har jeg gjort mange ganger, men ikke de siste 3 årene har jeg ikke gjort det mange ganger, nei. Men hvis du tenker sånn, ikke kom her og si at det er jeg som er ansvarlig for det meste av håret der. Fordi at du røyter like mye som jeg røyter. Så det er ikke sånn at det meste av håret nede der er mitt hår. Ja, jeg vet ikke. Jeg vil tro at mitt hår stort sett forsvinner ned, for det er så kort. Nei, fordi det er krøllete. Det er sånne små krøllehår. Men det har jeg ikke sagt heller, det er ikke det som er poenget. Det er ikke sånn at den som er mest hår skal renske sluken. Jo. Nei, det er ikke det. Men jeg merker at meg og deg er nok begge to veldig sånn som hvis en tar ansvar for noe, så kobler den andre helt ut. For det jeg merker... ja. Jeg merker, jeg har tid til å merke det her, men jeg merker det på tøyen at det var en periode der jeg hadde dårlig samvittighet, for jeg følte det var alltid du som satte ting inn i oppvaskmaskinen og sånn. Eller i hvert fall tok ut og sånn. Men så de siste månedene, så begynte jeg å gjøre det, og da følte jeg at jeg gjorde det 100% av gangene. For i det øyeblikket jeg begynte å gjøre det, så bare sluttet du fullstendig å forholde deg til det. Jeg følte jeg ikke hadde ryddet på det kjøkkenet kronisk og puttet ting i oppvaskmaskinen og tok ut igjen. Yes. Hæ. Jeg husker liksom ikke det derfra. Jeg er egentlig litt tilhenger av å ha sånne
å fordele oppgaver på liste, liksom. At du sier at denne uka er de uka på det, denne uka er de uka på det. Å nei, jeg klarer ikke det. Det går ikke. Da blir det sånn ungdomsskole og sånn. Jeg er litt tilhengig av det, for jeg føler jeg kan av og til bli litt irritert. Sånn baderomsliste, vaske og sånn. Ja, men jeg kan bli irritert hvis jeg føler at det plutselig går et månedsvis, og så det er bare jeg som gjør det. Men så er det sånn, jeg vet at hvis jeg påpeker det, så kommer du til å garantert si at nei, men jeg har gjort det hele tiden. Jeg. Og det er sånn, ja, men jeg vet jo at ikke du har det, for jeg har jo tenkt på det hver gang jeg gjør det, at nå er det jeg som gjør det igjen. Og den diskusjonen jeg har vært i med eksa, der det er sånn, jeg vet jo at nå er det jeg som gjør dette hele tiden, men sånn jeg prøver å ta opp det som et problem, at kanskje du kan gjøre litt, så får jeg bare slengt i trynet, at nei, men det gjør det like mye som meg. Det er sånn, dette her, vi må begynne å dokumentere dette, og ha et system på det, for at... Jo, men ja, jeg tenker jo sånn at... Det er ikke det noe problem med meg og deg, da, men jeg bare, jeg liker det konseptet, for da slipper du den type konflikter. Ja, men jeg tenker jo at... At jeg vet jo at, du, at det er noen ting som du på en måte nesten alltid gjør. Men så er det jo likevel omvendt på den andre ting, sant? For at man har som regel noen ting den ene gjør mer enn den andre, og så går det som regel liksom opp i opp, tenker jeg da. For det er jo ikke sånn at du aldri vasker eller rydder på kjøkkenet, og sånn er det med meg. Altså, jeg også gjør jo det. Jeg også rydder og vasker på kjøkkenet, men så kanskje jeg på en måte... rydder mest ut av oppvaskemaskinen mens du rydder mest inn, mens jeg har liksom alt ansvar for klesvask og alt det der greiene der, mens du tar kanskje mest søppel, ikke sant? Jeg føler at det er, ofte så går det jo litt opp i opp. Jeg føler liksom ikke at det er noe sånn fryktelig sånn urettferdig. Oi, nå ble det stille. Men du vet jo det at ja, du får si fra hvis det er noe. Hvis det er noe som er helt forferdelig, så må du si det. Ja. Men ikke noe katter til oppvask ifra? Nei. Men oppkast fra katten? Driver den katten og kaster opp så mye? Ja, det føler jeg jo når man hadde katt. Det var stadig vekk katt og kast. Jeg følte jeg kastet opp hele tiden. Er det jo sånn hårball og sånn? Fordi de slikker seg selv hele tiden? Dusjen trenger ikke være ved vasken. Du kan skru den til veggen eller noe. Det er bare ledninger som må være koblet til vasken. Mm, ja. Noen har vel også do med tilkoblingsmuligheter for sånt. Ja, nei, da bytter jeg hele doen, og så kjøper vi en sånn smartbo. Karline sier, hos oss setter jeg opp en meny for uken, handler liste og handler, og så lager man mat, men han gjør da det jeg sier. Jeg sitter med oppskriften. Funker veldig bra her. Koselig. Jeg synes jo det er litt hyggelig sånn som vi gjør det med Vidda, da. Det er jo... Bare si apropos bidé, ja. Siden vi diskuterer det her. Jeg gjør jo implicit nesten bidé, fordi at jeg har en tendens til å gå på do om morgenen, og så går jeg i for doen og rett i dusjen. Og det føler jeg alltid er det mest renslige. Jeg hater egentlig å være på do midt på dagen, og ikke kunne gå rett i dusjen etterpå. For det føles mye renere å dusje etterpå. Men ja. Katten kaster opp noen ganger i året, ja, hårballer, ingenting sånt fra hun. Nei, ikke noe særlig. Det er liksom, hun har kastet opp et par ganger hvis hun har spist. For at bikkjer er ofte sånn, de skal spesielt når de er små, kan smake på og spiser ting de finner rundt omkring som lukter godt, ikke sant? Og det hender jo at hun gjør det, og da har hun har kastet opp et par ganger liksom. Kastet jo på deg den ene gangen her. Ja, om natten. Kastet opp her eller et eller annet. Herregud, hun kastet jo opp på meg, hun. Stemmer det? Før du hadde kommet og lagt det, så pleier jo hun å sove sammen med meg i senga noen ganger, så når du kommer og legger deg, så løfter du henne ut i hennes seng. Og det er litt sånn, det går jo som regel helt fint, men da var en dag hun faktisk ble, jeg vet ikke hvorfor, for hun kastet opp bare mat, altså hundemat. Men da plutselig om natten så hører jeg plutselig hun bare sånn, så jeg bare, hva er den lyden? Og så kjenner jeg bare sånn, det blir sånn varmt, sånn her. Jeg bare, nei! Ah! Så i senga, puta, alt. Jeg måtte bytte ut hele. Vet du, ikke at baby du, jeg har hatt baby. Mm. Jeg opplevde å bli kastet opp og gulpet på 24-7, og jeg er ganske vant med sånn. Jo, men jeg føler likevel at et babygulp er liksom,
Ja, jeg skjønner gulp er ikke så ille, men jeg skjønner at det liksom, å, det kjipt, og, men, er kjipt, men gulp er ikke så ille som oppkast, og spesielt ikke fra en hund, for alle, da kommer det mye rart. Jeg glemmer alle en gang Maja hadde oppkast, omgangssjuke, hun var liten, sikkert bare et år gammel eller noe sånt, og lå i barnesenga si, og jeg må vel ha vært mer enn et år, fordi at jeg var single da, og etter det ble slutt med meg og mor hennes, som jo skjedde når hun var et år gammel, så var kanskje halvannen to år gammel eller noe sånt, så begynte hun å kaste opp midt på natten. Og jeg gikk inn, og så bare trøste jeg henne og sånn, og liksom til hun ut og sier, ja, jeg skal skifte, og så skifter jeg sengetøyet, og så la jeg opp igjen, og så kaster hun opp på nytt. Og så måtte jeg skifte sengetøyet igjen, og så jeg gjorde den tre gang, og så er jeg sånn, nå jeg jo, begynner jeg å gå tom for liksom rene lagen her, hva skal jeg gjøre? Jeg husker ikke hva jeg gjorde, jeg følte seg, jeg vet ikke hva jeg gjorde, men jeg husker jeg ble så frustrert, for jeg tror jeg skiftet den senga altså, så mange ganger, for hver gang hun kom tilbake i sengen, så endte hun opp med å kaste opp igjen. Slitsomt. Men hun var så god, husker jeg alltid, for hun grein aldri eller noen ting sånn, hun var syk eller kastet opp. Nei. Hun bare kastet opp, og så var det sånn, ok. Ja. Og så husker jeg hun kalte det for smagen. Det å kaste opp kalte hun for smagen, for det er noe veldig liten. Nå får du smagen. Pappa er for smagen. Pappa er for smagen, eller jeg fikk smagen, for at vi snakket, er det sånn? Ja, men det kjenner jeg igjen, den der, når du kjenner det sånn bak i halsen her, når du får den der magesyre-gulp. Ja. Så hun kalte ikke å kaste opp, men hun kalte det bare for å få smaken. For smagen, ja. Sånn og nøttenal sier vi prøvde HelloFresh matkasse nylig. Det var så lett og fint tatt opp. Med nye beskrivelser at jeg endte opp med å lage middag hele uken, første gang i historien. Nei, men det er kult. Jo, det var det jeg skulle til å si med middag. At jeg tror det er vanlig litt sånn, når man er i et samboerskap, et forhold, så er det jo litt sånn at enten så er det mamma eller pappa som lager middag, liksom, eller man bytter på litt, eller at man har på en måte, altså, sånne ting. Men jeg synes jo det er litt hyggelig, fordi at det vi lager jo vi har jo vær på middag så vi lager jo det er ikke sånn at vi lager middag og så spiser vi den vi lager en middag til oss selv, begge to eneste gang vi spiser omtrent det samme det er hvis Maja er der og vi lager en sånn felles men taco med, ja, men til og med som til og med da er vi jo kvær sin variant da. Når Maja er her så spiser jeg noe eget men hun må ha glutenfritt, du må ha vegansk jeg, ja, nå spiser jeg mye av det samme ja. men jeg synes egentlig det er litt sånn hyggelig for det resulterer jo i at vi når vi lager middag så står vi begge to på kjøkkenet og lager middag sammen og jeg synes det er litt koselig. Det er som blir sånn rutine for ikke det på et eller annet tidspunkt på kvelden, og det kan være når som helst. Altid fra klokka 6-7 til klokka 10. Men har du mat? Ja, nå er jeg sulten. Ja. Så sier du, ja, ok. Fordi du er jo sånn, på grunn av dine spisegreier, så er jo du sånn som sikkert ikke hadde spist, hvis ikke jeg hadde sagt at nå lager vi mat. Og da er det sånn, ok. Nei, for da er det liksom, ok, så da er det det vi gjør nå. For da du er sulten, så lager vi middag. Ja. Og så henter vi lager jo 95% av gangene så er det jo frosne grønnsaker. Ja, det er mye grønnsaker. Og så et eller annet oppi. Jeg er jo de siste månedene spist stort sett bare frosne grønnsaker, og så har jeg kjøpt forskjellige varianter, sånn frosne falafler, eller chicken nuggets, kopier, det ganske. Og så en eller annen saus eller ketchup eller et eller annet sånt. Ja, jeg kunne jo også spist det siden jeg var ganske, men du er jo helt sånn, jeg mener, apropos spiseforstyrrelse, du er jo ekstremt rutine på mat. Ja. Altså det er en periode der du bare spiser knekkebrød med syltetøy, bare spiser knekkebrød med brunost. Ja. Du hadde en lang periode der du utelukkende spiste stekte grønnsaker med nudler. Ja. Men så plutselig stopper du med det, og så spiser du ikke det lenger. I det hele tatt. Ikke sånn innimellom en gang. Det er bare sånn, nå har du spist det i 6 måneder, og da er det bare stopp. Jeg får en sånn dille. Hvor jeg føler at nå har jeg liksom, og det fikk jeg lyst på en dag, og så bare bytter jeg over til det. Og da får jeg liksom en greie om at det er det jeg spiser. Og så spiser jeg vet, det varierer liksom hvor lenge. For det kan liksom bare være, det er til jeg får en hang-up på noe annet. Jeg er mer sånn, jeg vil helst ha noe nytt hver gang. Det er ikke så mange ting jeg varierer mellom, men det er sjeldent jeg spiser nøyaktig det samme 2 dager på rad. Jeg velger en litt annen grønnsakblanding, litt annet oppi, en litt annen søs. Nei, for sånn er ikke jeg. Jeg synes jo mat er en penny, ass. Jeg er bare sånn, nå har jeg funnet en ting som funker. Da bare går jeg for det, så er det ferdig. Kan vi spise middag i dag? Nei, vi spiste godis. Spiste godteri i stedet for, ja. Vi fikk et innfall om at vi fikk så lyst på godteri, så
dro og kjøpte litt godt. Ja, så da kan jeg egentlig ha litt god samvittighet, for det er jo faktisk kun spise frokost, altså ja. Små godt. Jeg tenkte på det, skjønner for sånn, ja, nå spiser jeg godteri, men nå har jeg ikke spist middag, ja, ok, da blir det godteri til middag. Jeg kjøpte to maiskolber, kanskje jeg skal hive deg i mikroen og spise maiskolber til... Til kvelds? Middag klokka 1 eller 2 på natta. Ja, det høres ut som oss. Nei, men jeg synes det er veldig hyggelig at vi lager, at vi liksom lager middag sammen. Vi står på kjøkkenet hver dag når vi skal lage middag, og så står vi liksom og fikser middag sammen. Det, jeg tror ikke det er så mange som gjør det vanligvis, sånn i et forhold at man står og lager middagen sammen. Nei. Jeg tror det... Jeg tenker at det er forholdsvis unikt. Ja, nå er vi nok stegepanne. Tidligere så kranglet vi alltid litt. Det er jo sånn, skal du ta begge stegepanne? Skal du ha en stor stegepanne? Oh, yeah. Men vi er så rutine på det, at det var nesten alltid sånn at jeg fikk den store stegepanne, og den store stegespa. Du hadde den lille stegepanne, og så en litt smalere sånn stegespa. Mm. Og det var liksom ikke noe diskusjon, det var bare sånn, du ga meg den, altså, du hadde den. Mm. Men nå har vi kjøpt 2 nye stegepanne, så nå er vi jo 4, med 2 store og 2 små. Så nå er det jo bare fryd og gammel. Da slipper vi å ta den diskusjonen. Og så er vi flinke til å vaske opp med en gang. Det gjorde jeg jo aldri før. Men det ble rutine etter at med en gang vi har lagd middagen, så vasker vi opp stegepannen og sånn, og setter alt vekk, og så går vi og spiser. Ja. Leste den. Samboeren min er en blanding av passiv og aggressiv når han forteller meg at han skal bare ut med søppel en tur. Det er bare han som gjør det, men spørsmålet ikke egentlig håper at jeg skal få hinte. Men jeg er jo enda ikke kommet til å gå helt inn i søppelrutinen her. Nei, det er nytt. I Oslo så var det jo bare å hive alt i de her konteinerne, de her sjaktene som... Og så ble det bare tømt inn i henne. Nå er det jo sånn at hver onsdag så må du dra søppelkassen 100 meter helt ut til veien. Og så må du sortere. Og det er vi klart å gjøre det en gang i løpet av den måneden med det her. Så søppelkassen er jo så fulle nå. Jeg måtte jo ta noe i bilen og kjøre på søppelplassen. Vi må virkelig, og nå har jeg lagt inn i kalenderen med alt av varsling, altså neste tirsdag kveld, så må vi huske å dra søppelkassen ut sånn at jeg blir tømt. Eller så er det krise. Ja, men det er helt fjernt for meg å holde på sånn. Det er jo altså, for det er jo en ting er jo... Det er så primitivt her på bygda. Nei, men en ting er jo at jeg på en måte hele, basically da, med et voksne liv har jeg bodd i Oslo, og da typ bodd i et eller annet borettslag, hvor man har en felles søppelordning, ikke sant? Og da slipper man jo det der. Men også da jeg bodde altså hjemme hos mine foreldre i hus, så var det fortsatt ikke sånn at vi måtte... Altså, for da hadde vi jo søppelkasser ute, som vi tømte søppelposen i, men søppeltømmerne de hentet søppla derfra, så det har aldri vært noen rutine i mitt liv noen gang at jeg måtte drive og ta søppelbøttene og putte dem ut på veien, altså det å huske å liksom flytte, og i morgen er det den type søppel og den type søppel, så da må man ta kvelden før og rulle de ut på veien sånn at de står klar. Det har liksom, det har aldri fantes i mitt liv, ikke sant? Det er så fjernt for meg. Så det er bare... Jeg klarer ikke å få det inn, altså. Nei, vi må få rutine på det. Det synes jeg er vanskelig. Men det er jo en sånn ting jeg er ganske sikker på. Jeg kommer til å gjøre 9 av 10 ganger. Ja. For det er sånn, selv om du får en alarm, så kommer ikke du til å gjøre det. Du bare forventer at det fikser sikkert jeg. Jo, men det kan... Du sier det, og så har jeg glemt det 5 minutter etterpå. Men step sier at hårballene kommer etter at katten rengjør seg. Hunder har ingen slike hygienerutiner. Det er ikke sant. Fordi hunder vasker seg selv de også. Men de får ikke hårballer på den samme måten. Jo da. Ikke raspete tunge. De har ikke raspete tunge, og de får ikke hårballproblem på samme måte. Men hunder gjør også hygienerutiner. Bare sånn at vi har det på det. Ilger og sier babygulp er bare koselig. Ok, det vet jeg ikke helt. Men, Jo, altså det blir det. Jeg synes jo det meste med det at baby var koselig. Jeg likte jo til og med å skifte bleie og sånn, for det var et eller annet... Jeg er jo veldig glad i ting. Jeg er nok veldig... Det er ikke sånn at jeg er sånn patentlig på at ting skal være rent og ryddig rundt meg hele tiden, men jeg er veldig glad i hygiene, liksom at ting er rent. Mm. Så jeg fikk jo en sånn dyp tilfredsstillelse av å skifte bleie og liksom vaske og så ha på kanskje noen sånn pulver. Hvis vi hadde det, jeg husker ikke om vi hadde det. Og så tar jeg på en ren bleie, og så er det sånn, den, pen, den, ren baby. Og så setter han på sånn at den er god og stram, og så tar på den der heildekkende, hva det Bodyen, kalles, body. Eller, ja. Og det å ha en sånn nyvasket baby med ja. Ren bleie,
innpakket i en sånn bylt. Det var bare sånn en tilfredsstillelse. Ja, det kan jeg tenke meg. Så jeg skjønte aldri det med fedre liksom, som ikke liker å skifte bleie. Jeg synes det var bare superkult. Og så er det jo det med, jeg kommer aldri til å la meg sjokere over hvor mange filler en trenger når han er baby. Oh, ja. At du bare får aldri nok. For det går jo 20 av de om dagen. Du må bare kronisk, hver gang du skal ha mat av ungen, så må du ha filler på skulderen og sånn. Og så er det bare kronisk et eller annet graps. Jeg husker bare vi ble så sjokkert over hvor mange sånne vi måtte kjøpe, og så klippet de opp sånn at du fikk mange deler, så du hadde mange små filler. Å, Gud. Nei, men min erfaring med babygulp, det er jo på en måte at det er noen andres baby, og da er det ikke så koselig. Nei, det er det virkelig ikke. For jeg har jo ikke noen egne barn, andres så da babyer er bare ekle. Så, da blir det ikke så koselig. Andres barn generelt sett er jo bare motbydelig. Det er kun min egen datter som egentlig er noe å ha på. Ja, altså, jeg har jo en venninne da, som har barn, og jeg synes jo hennes barn er nydelige, men jeg liker jo ingen andre barn liksom, på en måte altså, Karoline, jeg likte jo nesene mine altså sånn, når de var små babyer så synes jeg de var søte altså, men ellers, nei ellers synes jeg barn er ganske ekkelt ja. Sånn på helt generelt grunnlag. Karoline spør, har dere gjennomgått oppkast syke sammen da? Vi har jo ikke det. Nei, som jeg har sagt før, jeg har ikke hatt oppkastsyke på 5-6-7 år. Hvis du kaller bulimi oppkastsyke, da? Det gjør vi ikke sammen, heldigvis. Nei, jeg har ikke hatt oppkastsyke på, jeg tror det må være sikkert 6-7 år siden sist jeg hadde det. Nei, men ikke heller. Jeg har ikke hatt omgangssyke eller noe som helst i det hele tatt på mange år. Ikke heller. Nei. Har vi vært syke? Ja, jeg har vært forkjølet, liksom. Sånn, i fjor så hadde jeg jo en på liksom sensommeren i fjor, så måtte jeg jo teste meg til og med for korona, fordi at det var sånn, oi, er det korona? Men så var det bare forkjølelse. Da var jeg jo litt sånn dårlig noen dager. Til og med da ble ikke jeg smittet, deg. Nei, men utenom det så har vi vel nesten ikke vært syke noen av oss i det hele tatt. Jeg blir jo aldri syk lenger. Jeg har ikke vært forkjølet, jeg har ikke hatt omgangssyke, ingenting på årevis. Nope. Men apropos det, jeg ser jo at influensaen enda ikke er kommet. Jeg ser han, Preben Ovisland, de sier det er helt rart. Det er jo, hva er det, funnet 80 influensatilfeller i Norge, eller sånn, som er testet positivt. Hva? Som er veldig utradisjonelt, og det er jo litt rart, for det var en sånn diskusjon her i sommer, og vår og sommer, om at og de anbefalte jo alle å vaksinere seg, for det kommer til å bli mye alvorlig influensa dette året. Så er det motsatte skjedd foreløpig. Det kan jo selvfølgelig fortsatt komme en enorm bølge på nyår, eller sånn, men, men foreløpig så er det jo ingen influensa heller. Allikevel så har du selvfølgelig alle sier sånn, jeg hadde influensa. Sannsynligvis hadde du ikke influensa. Du hadde en eller annen luftveissykdom som kanskje minner om det. Erik sier, hører av og til om par som sover på hvert sitt rom, gjerne når de blir eldre. Det høres litt rart ut, men samtidig litt deilig av og til. Altså, jeg kunne aldri gjort det. Sorry, men jeg er nødt til å sove sammen med deg. Det er liksom Noe av det beste jeg vet med å ha kjæreste, det er jo at man kan sove sammen. Jeg elsker jo å sove sammen med deg. Men til en del så hater jeg jo, jeg kan ikke fordra, altså det er jo helt uaktuelt å sove i rom med noen andre, jeg synes det er forferdelig. Men, nei, det takler ikke det. Nei, det tåler jeg ikke. Sånn overnatting sammen med noen andre i samme rom, jeg orker ikke, jeg klarer ikke. Det er ikke rart med tanke på hvor mye du fiser om natt. Shut the fuck. Men jeg også hadde jeg vet om liksom en sånn venners foreldre og sånn som sover på forskjellige rom. Jeg husker jeg hadde en venninne som har det sånn med sine foreldre, altså foreldrene sover på hvert sitt rom om natten. De er fortsatt gift og sånn, men de sover på hvert sitt rom. Og det i hvert fall det de har fortalt er at det er fordi at faren snorker så høyt at mor ikke kan sove i samme rom. Og da, det synes jeg var utrolig trist. Da kjente jeg litt sånn, åh, herregud. Og da hadde jeg blitt så deppet. Hvis det var sånn at du hadde snorket så mye at jeg ikke klarte å sove sammen, da hadde jeg blitt så lei meg. Men jeg skjønner fortsatt ikke at du, for jeg har hatt ekser som omtrent av og til jager meg ut av rommet og sagt, du må sove på sofaen, ja, for jeg snorker sånn. Ja, du snorker ikke så mye. Jeg har ekser som snorket mye mer enn deg. Altså, hvor det faktisk var sånn at en gang iblant, hvertfall hvis han hadde drukket litt alkohol, så var det sånn, sorry, du må sove på sofaen, for at du bråker så fælt. Jeg sa det for Når jeg da var sammen med deg etterpå, så kjenner jeg at det lille du gjør av snorking, det klarer jeg helt fint å leve med.
Ja, for jeg ble jo helt traumatisert, for jeg var i forhold der jeg bare følte at jeg måtte jo prøve alt, jeg måtte jo kjøpe neseklype og sånne ting å ha i munnen og alt mulig for å prøve å unngå den snorkingen. Nei, stakker. Måtte jo gå til legen og få testet meg og gå med sånn pusteapparat 24 timer, eller nei, 24 timer, men mens jeg sov for å teste pusten min og se om jeg hadde... Soveapne? Ja. Ja. Jeg gjorde alt, liksom, for det var sånn et stort problem, og så kom jeg med deg og sa sånn, det er ikke noe problem. Jeg vet jo at jeg snorker litt, men jeg trodde heller ikke jeg snorker, og det sa jo han legen er jo det, for den testen det gjorde med det der apparatet, så var det jo ikke noe spesielt mye snorking. Nei, jeg men synes jeg fikk høre at det var liksom så grusomt, og det gikk sånn som så for meg. Til og med Ingeborg, som jeg delt seng med. Nei, jeg synes hun hadde snorket mye. Nei, hun sa at jeg ikke snorket med delt seng med i London, og hun sa jo at hun merker ikke noe til det. Nei, for at du, det er ikke sånn at du snorker hver natt. Du har ikke noe sånn, det er ikke sånn at du gjør det hver natt på en måte, ikke som jeg hører i hvert fall. Men når du snorker så er det så hender det hvis du på en måte ligger i en sånn kjip stilling som på en måte gjør at du er veldig sånn men da er det ikke noe verre enn at jeg liksom bare sånn, hei, nå snorker du og så flytter du litt på det og så slutter du å snorke, det er liksom aldri noe problem men jeg har jo hatt vært sammen med noen som på en måte har snorket så mye at det er til og med sånn at jeg hvert femte minutt må liksom, hei, slutt og så bare blir det aldri bedre og det er sånn helt enormt altså, det, nei det går fint. Nei, det høres litt rart ut med et par som sover på hver sitt rom, men samtidig så tenker jeg det sikkert er noe med at jo eldre du blir, jo mer, litt som jeg sa i livestreamen min her på tirsdag, at jeg har jo merket at med alderen så blir det litt mer sånn at fuck, jeg vil jo ha ting på min måte, jeg er lei av å tilpasse meg andre hele tiden. Mm. Jeg kan tenke meg at det kan være litt det, at du kommer til en viss alder, så er det litt sånn ja, hvis man har de hvis det jeg trenger, liksom. Så jeg gir ikke å holde på det der gamle, sånn, vi må liksom dele seng, bare for at det er sånn det skal være, liksom. Nei, det er helt enig. Hvis, det synes jeg er helt kult, men hvis det er det folk er komfortabel med, så skal de på ingen slags måte følge tradisjonen, eller føle at de må gjøre noe bare for det skal være, sånn. Nei, det er helt enig. Og jeg hadde jo til og med en eksamen tilbake i tiden, som hadde en tante-onkel, som var, altså hans tante-onkel, de var gift, hadde en datter sammen, men de bodde ikke sammen. De bodde i hver sin realitet. De hadde prøvd å bo sammen, men det funket ikke å bo sammen, for de var for altså, de måtte ha sine egne steder. Så, Særbo, er det ikke dette? Jo, det er ganske inn. Og det, men for meg var det helt nytt da. Jeg hadde aldri hørt om det før, men at, og det er voksne, godt voksne mennesker som de har vært sammen i mange år, er gift og har, som sagt, en datter, men de bor i hver sin realitet, og datteren også har rom i hver realitet. Hun velger litt hvor hun sover og sånn, og de er sammen 100% kjærester, på en måte. Men de klarer ikke å bo sammen. Og det som var liksom, for meg, da jeg hørte henne, så var det sånn, hæ? Går det igjen? Ja, ok. Det var rart. Men ok, det, ja. Hvis det er det som funker for dem, så var jo det helt supert, liksom. Det høres jo veldig dyrt ut. Men har man råd til det, og muligheten? Så... Gamle folk vet at de har betalt ned lånet sitt. Og... ja, altså for andre. Jeg tenker jo at man må på en måte finne ut av hva som er best for seg og sitt forhold. Fornavn sier, jeg sov på eget rom de første 6 måneder etter jeg ble far på grunn av jeg snorker. Så for at vi alle skulle sove, ble jeg kastet inn på gjesterommet. Det var behagelig grunn. Rart i førsten, men deilig. Mm. Altså, jeg elsker jo å ligge inn til deg og sove med deg, og det er en av mine favorittting, det er å legge meg inn til deg. Men jeg er jo sånn som, jeg hadde ikke noen problemer med å sove alene heller, hvis det var sånn vi skulle ha det. Mm. Og jeg merker jo at til og med jeg kunne hatt særbo også. Ja, du kunne nok gjort det. Det tror jeg nok du hadde gjort. Ja, jeg tenker sånn, det var deilig, og jeg vil gjerne være sammen med deg, men vi er jo veldig forskjellige der i hvor mye, liksom. Ja, jeg tror nok du også er typen som helt klart kunne... Jeg kunne bytte alene, altså vært i et forhold med deg. Ja. Jeg bare synes det var litt upraktisk, for jeg vil jo være med deg, og det er sånn, hvis jeg først er hos deg, da blir det jo igjen, skal jeg liksom gå hjem igjen for å sove da, når jeg allikevel er der, ikke det, bortkastet tid, ja. Men da kan du jo egentlig si det litt sånn at du har fått litt sånn du vil her, på en måte. Du har jo nesten sånn at du har fått en egen leilighet her nede, med kontor og en liten stue, du har eget lite kjøkken og et bad her. Mm. Det er jo ikke ditt da, det er jo vårt liksom, selvfølgelig, men det er jo du som er her nede, på en måte. Da har du jo egentlig fått litt sånn. I studietiden tror jeg spiste en pose frosne viltgrønnsaker hver dag i perioder. Jeg elsker jo de der, jeg har blitt hektet på de der
wok-blandingene, men ikke den der klassiske woken. Den er god grei nok den også, men jeg liker det. Jeg har fått en del sånn spesial nå. Noen som er indiske, noen som er thai. Jeg liker veldig godt den thai-woken. Den er jo sånn terninger med mango, og sånn lange bønner og litt sånn. Den synes jeg er fantastisk. Mm. Så liker jeg den indiske, den er en sånn linse oppi, sammen med litt grønnsaker. Den er jo god. Før spiste jeg mye brokkoli-blanding, men nå synes jeg det begynner å bli litt kjedelig, så nå er det mer sånn wok-blandinger med litt stil. Karoline spiser det samme hver dag, bortsett fra middag, men lørdager spiser jeg mer akkurat hva jeg vil. Kinky Koala sier tipper at Vennesla har samme ordning som Kristiansand, så der kan få sms-varsling for avfall sør i løpet av dagen før de henter papir, plast eller metallglass. Og det kan vi, og det har vi abonnert på, men problemet er at det er jo kun de der papir, plast og metallglass som er en gang i måneden, men den der ugentlig, den har vi ikke fått varsling på. Mm. Jeg tror jeg gamblet litt på det, for jeg tror jeg trodde jeg skulle få det, og siden jeg ikke fikk noe, så kom jeg aldri på å ta ut søppelet. Ja. Men jeg må huske det at hver onsdag så tømmer de jo vanlig søppel. Det skjønte jeg ikke i starten, at det var liksom hver uke. Det er bare for rutinen på det. Kikki Kål har fått varsling fra smittesporingsappen. Ja, så den andre delte det på Twitter. Det er bra å vite at den funker, ja. Det har jeg lurt på selv. For jeg vet jeg har appen, men jeg har aldri hørt noe fra den, så... Det som er litt kjipt med smittesporingsappen er jo at jeg tror aldri de, jeg spurte de en gang på Twitter, men jeg fikk aldri svar, men jeg tror aldri de har oppdatert den med hensyn til delta-varianten, og nå etter hvert muligens da omikron, med tanke på hva som er regnet for nær kontakt. Oh, ja. For det opprinnelig var det jo mindre smittsomt, og da var det vel 10 eller 15 minutter innenfor 2 meter, eller noe sånt, for noen som er smittet. Mens delta-varianten, den kan jo smitte på liksom 1 minutt eller 30 sekunder eller noe sånt. Så da blir den jo veldig lite sensitiv igjen. Så kanskje de burde oppjustert det i takt med hvor smittsomme de nye variantene er. Men det tror jeg ikke de har gjort, så da blir den jo mindre og mindre relevant, egentlig. Men Erik sier at man må selvregistrere i smittestopp-appen om man er smittet. Jeg trodde det faktisk var system på det. Nei, hvis du først er smittet, så må du gønne gjøre det. Det er jo det de har sagt, det er problemet, at det er vel mindre enn... Ja, da skjønner jeg at det blir veldig... Jeg så en eller annen statistikk på det, at det var mindre enn x antall prosent, det var mindre enn 10%, eller enda mindre, som faktisk gjorde det. Og det er jo en ting folk får kritikk for at når du da går inn og får prøvesvaret ditt, og inn på nettsiden og sånn, så står det ingen plass der at du må huske å registrere deg i smittestopp-appen. Det finnes ingen plass du blir påminnet om det. Nei. Så er det liksom de befremte bare at folk skal vede det og gjøre det, og det er det selvfølgelig ingen som gjør omtrent. Det. Det kan jeg tenke meg at det ikke at det er det første folk tenker på når de har fått et positivt. Ja, det blir jeg så forbannet på, for det er sånn at de er mast så mye om at alle skal ha den smittestopp-appen, men i praksis så klarer de ikke å legge til rette for at den skal fungere. Det er sånn, kan dere ikke skjerpe dere? For jeg tenkte jo nå at det gikk på at man i den smittestopp-appen, ja, man har sikkert ikke det, nei. Jeg tenkte jo at man da har logget inn der med ID-porten, liksom. Sånn at når da folkeregistret, eller sånn legen også får registrert at du er smittet, så blir den oppdatert i appen også. Men ja, jeg tenkte jo at det burde være mulig å få til. Men det er kanskje ikke det. Karoline må ha space for å få sove, men vi har så stor seng at det går bra, men vi ligger alltid inntil hverandre når vi legger oss og hører på podcast sammen, eller ser en livestream sammen. Korslig. Men vi har ikke så stor seng. Nei, den er ikke så stor. Vi måtte krympe sengen litt på det nye rommet. 1,50. Ja. Men jeg synes mer enn stor nok, synes jeg. Ja, jeg synes sånn, altså. Jeg synes det går fint, det. Men var det jo 1,60 før, jeg kan ikke akkurat si jeg merker noen særlig forskjell. Nei. Men ja, som det ble nevnt her oppe, appen er jo liten verdi for at den fanger opp så få tilfeller. Ja, men da er det jo veldig teit. Det er jeg helt enig. Ok,
Knut Olav spør, men de som var gift og bodde i hver sin leilighet, fikk ikke de trøbbel med folkeregisteren? De tillater jo ikke at ektefeller har hver sin adresse. Nei, ok, ja, det er mulig at de ikke var gift, at de bare var samboere. Det er mulig, men, og det er jeg ikke sikker på, for at jeg kjente ikke de så godt. Dette var liksom tante og onkeren til en eks av meg. Så det er jeg ikke sikker på, men det er godt mulig at de ikke var gift, ja. Men hvis... Men kanskje, det er jo heller, men jeg tenker, jeg er ikke sikker på, altså det kan godt hende at de, hvis du er gift, men du eier to leiligheter, hvis begge to eier begge leilighetene, altså hvis de deler på, hvis de har delt lån på begge leilighetene, men at de bor i hver sin, så er det vel ikke noe problem, sånn sett. For da vil det jo være registrert på de begge adressene, eller på, altså, I don't know. Men som sagt, jeg kjente dem ikke lenger i deltatt, og jeg kjente dem ikke så godt. Jeg vet ikke. Erik, jeg kunne fint ha bodd vegg i vegg med en jeg var gift, sammen gift med, men ikke de første 20 årene, tror jeg. Man kan jo frykte at man glir veldig fra hverandre. Siste 20 årene. Sprengstoff sier jeg fikk korona, og flere jeg kjenner fikk varsel via appen, så den fungerer. Men ja, du må selv gi beskjed. Kunne du ha vært med på Fangene på Fortet? Det snakker vi faktisk om i dag. Ja, jeg elsker jo Fangene på Fortet. Det var jo det beste jeg visste å se på det, liten. Jeg elsker jo å se på det. Og jeg er jo kjempefan også av Nils Ole Oftebro. Han minnet meg sånn om pappa. Så jeg elsker jo å se på alt som var med Nils Ole Oftebro. Jeg synes han var fantastisk, og synes for så vidt det fortsatt, han er jo fantastisk. Så jeg er selvfølgelig litt skuffet over at det ikke er Nils Ole Oftebro, som er programleder, riktig nok. Men jeg måtte jo da selvfølgelig... Kan jeg bare få lov å minne på da? Black metal-sangen av Slå på ring. Nei. Som Nei. Heter Jump off the bridge. Nei. Jump off the bridge. Nils Ole off the bridge. Ja, det finner han på YouTube. Sjekk ut Nils Ole off the bridge. Ok, fortsett. Fangene på forte. Du ødela viben. Ja, du gjorde det. Du ødela alt. Sorry. Så jeg så at det var begynt en ny sesong nå. Fordi det gikk jo... Fordi de lagde jo en ny Fangene på forte også for noen år siden, men da med random folk. Men nå, denne gangen, så har de begynt med å få med kjendiser. Eller kjendiser, jeg tror ikke jeg visste ikke noen av dem. Kjendiser, whatever. Jo, Kristin Gjelsvik, ja, og du vet jo hvem det er. Det var mye ukjent ansikt. Ja, ok. Men sånn er det jo i Norge. Det er veldig mye kjendiser. Men da måtte jeg se på, selvfølgelig. Så jeg så første episoden i dag, og jeg synes jo det for så vidt var underholdende nok. Riktig nok blir jo liksom aldri helt det samme som det gamle. Men da spurte jeg jo deg, kunne du vært med på dette? Kunne du vært med på Fangene på Fortet hvis jeg hadde ringt og spurt? Da kan du jo svare nå, siden Caroline spør. Hadde du vært med på Fangene på Fortet? Ja, jeg ville nok vært med, tror jeg. Men jeg har ikke sett på Fangene på Fortet på 20 år. Men jeg husker i gamle dager, så var det jo sånn, de måtte krype inn i, hvis ikke jeg husker feil da, sånn edderkopper. Ja, de hadde det før i tida, i hvert fall. Og det er sånn, hvis jeg er det fortsatt, så hadde jeg jo slitt veldig med akkurat det. Det tror jeg bare ikke jeg hadde makta, om det så stod en million, liksom. Jeg tror ikke de har det lenger, altså. Men hvis det er mer bare sånn escape room-aktig greie som det virker nesten litt som nå, at det er mer sånn challenges, og, ja, så er det jo helt perfekt. Ja, det vil jeg gjerne være med på. Jeg hadde også gjerne blitt med på det. Jeg synes det virker kjempekult. Selv om jeg hadde hatt prestasjonsangst opp gjennom øret, alt det på sist, så hadde jeg... Men jeg er så redd for dumme med Gud. Det er så bare jeg vet ikke, den hele stemningen, hele det, der, det er så mye fra da jeg var liten, jeg bare fanget på fort. Det var det kuleste jeg visste, jeg var litt nede. Jeg elsket det. Kunne jo ikke sagt nei, liksom. Dan says, I've been in jail where I live at. What's jail like over there? Are we gonna go there? Like, just check out Norwegian jails on YouTube. Norwegian jails are nothing like American jails. Norwegian prison. Americans think it's like being in a hotel. On a vacation. Yeah. But it works. Yeah. There's lower recidivity
lower reoccurrence of crime. Yeah. Because people are treated humane here in Norway when they go to jail or prison. Yeah, we're rehabilitating people instead of punishing them. Actually works better. Karoline spør, opplever dere perioder der dere blir nyforelsket i hverandre igjen? Jeg tror ikke jeg kan si perioder, men jeg kan få sånn øyeblikk der bare... Ja. Det er ikke sånn at jeg plutselig går inn i en periode, liksom, men... Men jeg synes... Jeg opplever ikke at... At du på en måte blir hverdagslig. På en sånn, jeg vet ikke, jeg tenker på det i hvert fall en gang hver eneste dag. At liksom sånn, åh, så glad jeg er for at vi er kjærester. Og det er et eller annet, det kan være hva som helst, men sånn liten ting som bare, bare får meg til å tenke at liksom, at jeg er glad for at du er kjæresten min. Et eller annet du sier eller du gjør eller et eller annet som bare er koselig og fint eller som på en måte bare gjør at jeg blir takknemlig. Jeg får en sånn fin følelse. Good for you. Mm. Erik har vært på Fangene på fortet i Nydalen i Oslo. Veldig kjedelig. Fangene på fortet i Nydalen? Er det noe du kan være med på, liksom, sånn escape room-aktig greie, eller hva er det for noe? Hva er det for noe? Jeg har fortsatt, aldri hørt om. Er vi fortsatt innom tema, og hva hadde du ikke gjort foran meg? Ja, nei, jeg vet ikke. Jo. Men tidvis. Altså, ja, jeg synes vi har holdt oss sånn rimelig innenfor, i hvert fall. Så det har vært ganske gøy. Men jeg vet ikke, jeg kommer liksom ikke på noe. Har du noen flere sånne rare ting som er sånn, som du, er det noen ting du tenker på at du liksom absolutt ikke ville at jeg skulle gjort foran deg? Du nevnte noe med en tampong i sted. Ja, det er mye sånn, jeg har ikke noen behov for så det går på do eller gjør sånne ting. Ja, men hadde det vært sånn, hvis jeg plutselig skulle finne på å gjøre det foran deg, hadde du liksom spontant bare snudd og gått ut da, liksom? Ja, det kommer an på hva det er. Hvis det er sånn at du plutselig begynner med en tampong eller et eller annet, og drøy den brukt tampong, så hadde jeg ikke akkurat kikket på drøy. Da hadde jeg vel snudd meg vekk. Men, nei, jeg kom ikke på så mange ting jeg ikke kunne gjort foran deg. Utenom det vi snakker om. Nei. Jeg tror ikke heller det, altså. Men du er jo helt motsatt av meg med sånn, og det er jeg litt glad for, hvis jeg hadde fått en eller annen form for absess, er det det heter? Nei, sånn svulst, holdt jeg. Nei, sånn klump med puss i, eller et eller annet sånt. Åja, sånn at jeg skulle operert på deg, på en måte. Hvis det hadde skjedd noe ekkelt med meg, så hadde ikke du er litt mer sånn sykepleier, at du er sånn, dette vil jeg se på. Nei, du synes det var veldig ubehagelig, for jeg synes det er ekkelt selv. Jeg vil helst ikke at du skal se på det. Jeg synes ikke noe sånne ting er ekkelt. Men det er litt befriende ved at du kunne fikse det, liksom. Sånn, hvis jeg hadde fått et sår eller noe ekkelt operasjon eller et eller annet, og du måtte drive og bytte et eller annet, så hadde du bare elsket det. Ja, jeg synes ikke det er ekkelt i det hele tatt. Ja, det gjort det på deg også, hvis jeg måtte, men jeg er jo ikke sånn at jeg synes det er så veldig... Ja, jeg kan være sånn som å si om jeg synes det er gøy. At hvis du får et sår, at det... Så et eller annet sånn, eller ja, som blikk sier sånn syste, ikke sant? Syste, eller sånn, ja, hvis det er, jeg husker jeg hadde en kjæreste en gang som på en måte da hadde sydd, ikke sant? Hvor det var sånn at han da måtte ta, og stingene skulle tas ut, og jeg var sånn, vær så snill av meg, ta det, ikke sant? Jeg elsker det. Sånn, jeg hadde blitt så glad. Hvis du hadde sydd liksom et eller annet sted, og så skulle jeg fått lov til å liksom, ta stingene, åh, vær så glad. Jeg elsker jo sånne ting. Jeg er så rar på det der. Ja, du ble kjent med for sent, for da jeg var yngre, som sagt, så hadde jeg flere sånne syster. Ja, du hadde pilarsyster i hodet, og så hadde du operert, og så hadde du her. Jeg har vært her fortsatt, etter en svær sånn kul jeg hadde. Du gikk lipp av alle deg. Ja, jeg gjorde det. Det er vondt å tenke på. Behovet for det igjen. men hvis du får det igjen, så hadde det ikke vært sånn at du hadde latt meg fikse det.
Nei, altså jeg måtte jo ha profesjonell hjelp. Ja, ikke sant? Men, så da hadde du ikke hjulpet meg så mye. Men, men jeg måtte jo ha slåss for å holde deg vekk i for deg. Du hadde jo bare all over it. Ja, men jeg er sånn. Jeg synes jo ingenting er ekkelt. Det var jo sånn når du fikk akutt neseblod og sånn, når det på en måte bare rant blod ut av nesa di. Det er sånn, det er ganske sært å se at den personen du elsker mest i verden sitter oppå en toalett og liksom... Det renner blod ut av hodet på vedkommende, og det er sånn, det ligger blod og papir med blod over, det er sånn, det er ganske sært, og det var ikke ett sekund jeg tenkte at det var ekkelt, eller for da fikk jeg jo bare den der instinktet med en gang, sånn, ok, hjelpe til, hva skal vi gjøre, hva som er lurt, jeg får liksom bare den med en gang. Det var alltid ekkelt på noen som helst måte. Karline sier jeg var pleietrengende en periode på grunn av ryggpålaps. Da mister man alle intimgrenser. Men glad det var mannen min, ikke noen andre. Ja. Men jeg har gjort det med, jeg tror jeg har gjort det med deg. Bortsett fra tidlig når vi ble sammen, og du hadde noen episoder på badet som jeg måtte rydde opp i. Ah, ja. Men jeg husker jo... Det var litt mer for jeg var sånn syk oppi her, da. Men jeg har hatt ekser, jeg husker min, ja, skal ikke si hvem liksom, men jeg har hatt ekser, jeg husker en gang som fikk sånn ekstrem, altså nakken låste seg helt, så hun kunne virkelig ikke bevege seg. Ja. Og så lå hun i senga, husker jeg, og så måtte hun på do. Nei. Og så sånn, hun klarte ikke å gå på do. Men da var det sånn, jeg bare sa, altså, nei, men bare med, liksom får underlivet ditt ut over sengkanten. Ja. Og så hentet jeg vel i bøtta eller et eller annet. Ja, ja. Liksom bare tisset, men det kom jo tisset over gulvet. Ja, det var nesten umulig. Men det husker jeg også en gang, det var en av de som bare kom hjem midt på natta, hvor det var ute og festet, drit på full da. Ja. Og så plutselig så gikk hun bare, hun la seg vel til å sove, og så plutselig så bare reiste hun seg opp, og så gikk hun ut i gangen, og så bare satt hun seg på hug, og så bare tisset hun på gulvet. Nei. Hun tydeligvis bare drømte at hun gikk på do. Å nei! Men da husker jeg at jeg var bare sånn, ja, ja. Så jeg bare sto og så på at hun var ferdig, og så gikk hun og la seg igjen, og så gikk jeg bare og liksom, paske og takke det. Å, fy fader. Men jeg har hatt noen sånne mor til datteren min, hun ble jo veldig syk etter at hun fikk baby. Ja. Så hun var jo helt invalid en periode. Jeg kan ikke helt huske om jeg gjorde noe spesielt for henne, enten liksom at jeg måtte gjøre alt med ungen, mat og ungen, og lage mat og alt mulig sånn, men... jeg er jo sånn, hvis det er en sånn krisesituasjon, så gjør jeg alt. Da er det ingenting som er ekkelt. Altså, da går jeg inn i sånn modus, da er det bare sånn, ok, dette må jeg fikse. Ja, men det er jo da spesielt hvis det er noen på en måte i familien eller sånn. Da. Ja, ja. Ja. Jeg har gjort det på en fremmed på gaten, nødvendigvis. Men er det... Men det er jo likevel ikke helt sånn... Du er ikke helt sånn... Altså, for jeg blir jo sånn... jeg blir jo sånn at jeg vil... jeg vil... jeg gjør jo det, sånn. Jeg vil fikse. Det var jo sånn... Jeg har jo faktisk, det er mange år siden, jeg hadde en eks en gang faktisk, som måtte operere i baken, rundt analåpningen liksom. Og da var det et eller annet hvertfall som gjorde at det var noe sting, og det var noe et eller annet, noe sår som skulle gro riktig, og noe et eller annet, i hvert fall utrolig ukomfortabelt for han selvfølgelig, når du har liksom sår og åpent, og så sting og alt sånn, på en måte, i rumpa. Og da var det liksom sånn, og det var snakk om, jo, det var både sting og sånn, men det var også snakk om at man måtte fjerne hår. Mm. Fordi at, sånn at ikke hårene skulle komme i veien for å gro, altså, ja, det var noe sånn. Og han klarte jo ikke å gjøre det selv, selvfølgelig, for det er jo på en måte, det gjør vondt også, ikke sant? Det er jo, og jeg var sånn, jeg vil gjøre det. Og jeg var jo... Men det er rart det gjør sting, for jeg er jo operert for hemorrhoider to ganger, men da syr de jo ingenting. Nei, åja, de vil ikke syr det igjen, for da fanger de bakterier inn i der, så de lar det bare vokse i frinse og ut. Ja, det var vel noe all av det. Ja, for det var vel... Jo, for det var flere, for de hadde gjort det gått inn flere... Ja, jo, men det var det også, for det var et eller annet sånt, de hadde gått inn flere steder, så det var et sted, det var sting, og så var det et annet sted som bare var sånn åpent sår, som de på en måte ikke skulle, som skulle gro innefra og så ut. Men da var det liksom, men jeg husker jo at han da lå liksom sånn med trynene i senga og rumpa i været, og så skulle jeg på en måte fikse.
Og jeg var jo sånn, jeg vil ikke noe annet i denne verden enn å gjøre det der. Det er liksom bare, du trenger ikke å spørre meg engang. Det er bare sånn, jeg gjør det. Jeg vil så gjerne. Men det gjelder ikke, for det er jo ikke et offer. Du synes det faktisk er gøy. Ja, jeg synes det her det gjelder bare hvis du hadde syntes det var grusomt, men så gjorde du det allikevel av ren kjærlighet. Ja. Sånn er det for meg, hvis jeg hadde gjort det for deg, så hadde det vært bare fordi at det liksom vil være derfor. Men jeg er en veldig spesiell weirdo. Jeg elsker jo å gjøre sånne ting. Nei, jeg vet ikke. Jeg er sær, altså. I morgen er det konsert med Hovedøen Social Club, det hadde slagsbasert ut, og selveste Lill Lindfors. Det er første gang jeg hører julemusikk i år. Jeg vet, det sier meg ingenting noe der. Nei, Hovedøen Social Club, jeg har aldri hørt det, men vet du hvem Lill Lindfors er? Hun må være gammel. Det tror ikke jeg hadde vært noe jeg hadde vært spesielt giret på å gå på, for å si det mildt, men... Nei, skal vi runde? Ja. Du har ikke spist middag? Nei. 2,5 timer, det holder vel? Ja, jeg tenker det holder. Du har kanskje batteri på kamera, det har i hvert fall holdt så lenge. Så har folk sikkert ganske lei av sånn TMI-information, og er sikkert... Det er noen som fortsatt hører på. Det er fortsatt noen som er med, så det er jo hyggelig det. Men jeg tipper folk ganske lei av å høre om rumper nå. Ja. Men hvis dere har forslag til andre sånne tema, så er det Karoline bør jo være et oppkomme av den type tema. Forventer en mail med en sånn lista nå, med sånne ting vi kan snakke om fremover. Ja, vi vil gjerne ha tips selvfølgelig til temaer og ting vi kan prate om i ærlig talt. Det er jo bare hyggelig. Mm. Så slipper vi å finne på. Men det er litt sånn også fordi at vi ønsker jo det. Altså du har totalt 2 streamer i løpet av uka. Du har jo din egen på tirsdager, som er den hvor du har dine greier. Og da blir det jo ofte snakk om ting som er mye dine greier. Og da er det jo kult at denne streamen her blir noe litt annet også. Så det ikke blir 2 streamer som på en måte blir det samme. Og jeg har ikke så veldig mye å bidra med når du begynner å snakke om forskning på vaksiner og viruser og alt mulig. Så da er det kanskje litt artig både for meg og for seere at dette blir på en måte en annen type chat enn den du har på tirsdager. Og det synes jeg var helt fint. Så hvis dere har noen temaer til oss, rare, morsomme, sære eller helt vanlige ting vi kan ta opp eller snakke om i denne ærlig talt streamen vår, så setter vi stor pris på innspill. Og selvfølgelig alltid det dere har kommet med i dag er selvfølgelig helt gull. Vi synes jo det er kjempegøy når dere kommer med innspill og spørsmål og kommentarer, og det er derfor vi gjør dette. Ja. Så da sier vi bare takk for at dere så på med... Sånn, kanskje tilbake neste fredag. Det prøver vi jo, men... I utgangspunktet så er jo planen å gjøre det hver fredag. Ja. Men det er jo bare sånn i tilfelle det dukker opp et eller annet. Så forløpig så sier vi jo at vi ses neste fredag. Ja. Hvis ikke så er jeg for leger neste tirsdag, eller først kommende tirsdag. Nei, det er jeg faktisk ikke. Jeg skal til Oslo da. På tirsdag? Mm. Var det ikke på onsdag? Nei, jeg må reise inn tirsdag kveld. Mm. Så det blir ikke noe livestream på tirsdag av meg. Ja. Kanskje jeg skal ta din livestream på tirsdag? Kanskje det, ja. Så kan jeg sitte her og ta meg av seerne dine på tirsdag? Ja, det er det du skal gjøre. Svare på vaksinespørsmålene. Ja. Nei, men uansett, takk for at dere så på, og god natt.